sånn, så det greit. Ja. Det er meg, hvordan skal vi ha lyd? Da ser jeg. Jo, du bør ta praten da, skal vi se. Så jeg prater nå. Hører du hva jeg sier da? Ja. Og hvor mye av meg er det du ser? Nå ser jeg kanskje fra her til her, eller noe sånt. Ja, men altså, ja. Jeg kan gjøre... Ja, du så greit, du? Ja, sikkert. Jeg bare lurer på hvor jeg er i tilfellet jeg sitter og fikler med fingrene mine eller noe. Hvis vi skal sitte og snakke lenge, så er det sånn. Mesteparten av meg er med, da, altså. Ja. Yes. Hallo, folkens. Da er det bare til å komme med spørsmål i chatten underveis, forresten, altså. Så kan jeg følge med bittelitt på det også, men... Men da tar vi begynner på streamen. Her har vi filosofiprofessor Ole Martin Moen. Hallo, Ling. Og vi skal prate om ganske mye forskjellig, men først så lurte jeg egentlig bare på om du fortsatt skal fryse ned deg selv, eller? Jeg skal vel ikke fryse ned meg selv, men jeg skal fortsatt fryses ned etter jeg dør, ja. Det har vært en ting som jeg har hatt som en sånn backup-løsning på en måte i en del år. Og det er ikke det at jeg har en veldig stor fot på det, men det er jo at, som jeg pleier å si om det, da, at alternativen er jo begravelse eller kremasjon. Og de er jo ikke så veldig, det er ikke så veldig sannsynlig at det vil kunne fungere, så da tenker jeg at av de tre, da, altså cryonics som det kalles, og begravelse og kremasjon, tenker jeg at cryonics har kanskje den beste sannsynligheten for å kunne funke. Det er noe som jeg også egentlig for så vidt kunne tenkt meg å gjøre, liksom fordi jeg er veldig redd for døden og alt det. Jeg bare lurer på... Hva vet vi? Det er jo en ting. Liksom, hva tror du vi vet på en måte om hvordan den prosessen der fungerer? Fordi det du ønsker er jo sånn at du kan en fremtidig, mer høyteknologisk sivilisasjon bør kunne på en måte fryse deg opp igjen på et eller annet tidspunkt, og da kan vi leve for alltid, eller har jeg misforstått da? Altså, det er jo et... på å si kjempesvært spørsmål, hvordan det, hva som eventuelt da kommer, hvor lang tid det måtte ta. Jeg tenker at hvis det skulle gå mer enn 100 år frem og bli frosset ned til man skal eventuelt få en i gang igjen da, så tenker jeg da blir det for usannsynlig at det går på grunn av intervenerende politiske faktorer og naturfaktorer og slike ting. Så, men jeg tenker at det er ikke så, jeg tror ikke man bør se på det som en sånn veldig sånn, på å si transhumanistisk ting i det hele tatt. Fordi dette er egentlig litt sånn forsøk bare på å gå et hakk videre, fra altså hjertelungredning. Før, altså for 50 år siden, så ga man opp før man i del og prøvde hjertelungredning. Og så på en måte at hjertet har stoppet, ja, da er vi død. Ja. Og så er det et spørsmål, ok, men vi vet nå at døden er ikke så binær som vi har tenkt før. Den er en gradvis prosess. Og det man også har sett da, er altså hjertelungredning kan funke. Man ser også folk som har på en måte falt gjennom isen da, og ligger til kaldt vann. Så har man jo fått et menneske tilbake til å fungere etter over en time, uten luft. Og da har ting stått stille. Så vi vet på en måte at det som er viktig her, da, er på en måte disse strukturerne i oss. Det er de som er si, avgjørende. Hvis de er i orden, så er det ikke noe, så er vi fortsatt i orden. Og antagelig er de også den samme personen når de våkner opp igjen, selv om de har falt under isen og fått hjertestans og pustestopp. Så det er på en måte et forsøk på å gjøre én ting til. Egentlig er det ikke en transhumanistisk ting i det hele tatt, faktisk. Det er sånn som det som handler om å på en måte gå ut over og på en måte forbedre menneskers, på å si, kapasitet, altså våre kroppslige, mentale evner. Så cryonics er jo ikke en ting som gjør det, den stanser jo ikke aldri. Det er bare en type sånn spekulativ måte emergency medicine. Ja. Hvor gammel tror du kommer til å være når du gjør det, forresten? Oi. Det kommer jo veldig an på... Altså, det er jo egentlig bare et spørsmål om hva er egentlig min forventet levealder, da? Ja, ok. Egentlig. Ja. Så, og det vet jeg jo ikke helt hva er. Men... det er jo et spørsmål om jeg, på en måte, det beste for min del vil jo synes at det har vært å vite at jeg kommer til å dø litt på forhånd, slik at jeg kan på en måte forberede meg til det, og komme meg dit og dø på deres, liksom, Alcor heter organisasjonen jeg skal fryses ned hos, og dø på deres, liksom, operasjonsbord. Men en ting som gjør spennende er jo om man kunne, på en måte, på sikt se for seg at man kunne jo hatt en kombinasjon av eutanasi og cryonics. Det vil si at i stedet for å dø, så kunne man jo da ha blitt frosset ned. Og det er også egentlig en ganske litt sånn spennende ting. Francesca Minerva skrev en artikkel som er ganske interessant om dette. Ja. Fordi det som er spennende er jo at et av... Altså, da kunne man jo brukt det som nedfrysning
som prosessen som også får en ut av lidelsen, da, som man er i nå. Og da kunne man jo hatt et helt fungerende menneske, som ble gradvis da, altså vann i kroppen blant en frostveske, som er det man gjør, innenfor på sin nedfrysningsbiologi generelt, og som jo er et svært og veldig, veldig etablert felt. Og som man da prøver å gjøre med hele kroppen da, i tilfelle cryonics, og det vet man ikke om det fungerer, men man kan håpe det. Og da kunne man jo ha nettopp kryopreservert, som man kaller det da, noen i det man ellers bare ville ønsket aktiv dødshjelp. Og det er jo, det er litt morsomt med det, er jo at, eller det teknisk bra med det, er jo da du antagelig være teknisk heldig, og ikke måtte bli erklært det først. Men på den andre siden så er det også spennende at en del av argumentene, og de prinsipielle argumentene mot eutanasi, er jo at du skal ikke handle med en intensjon om å ville noens død. Men her gjør du ikke det. Du handler faktisk med intensjonen om å ville forlenge livet. Så det er også litt sånn snedig, sånn rent på å si, teoretisk, da, hvis man tenker at den type intensjon er noe som alltid er galt, som jo noen bioetikere mener. Så hvis du egentlig har lyst til å vinne over alle disse motstanderne av aktiv dødshjelp, så er jo det her en kjempegod case. Ja, altså, det vil jo bare eventuelt hjelpe mot de som har de prinsipielle innsigelsene der, da. Ja. Og det vil jo være dyrere, ikke så forferdelig dyrt egentlig, hvis mange gjorde det. Det er ikke en veldig komplisert prosedyre i forhold til operasjoner som gjøres, eller sykehusverket, men liksom, det er veldig få som gjør det, da er det dyrt. Men det er ikke en veldig vanskelig ting å gjøre. Så vi kunne kryopreservert mange flere. Men ja, det er jo en ting man kunne sette for seg. Ja, så det man egentlig trenger er at det her blir masseprodusert, at det blir en stor tjeneste. Trenger sånn, ja. Altså, man må jo finne en måte å på en måte bli, gjøre noe med et lik uansett. Altså, man må jo bende det opp eventuelt, eller man kan grave det ned og slike ting da. Men man har en håndteringsstrategi, og det er klart det er en operasjon først da, for å liksom bli, få blandet ut væsken i kroppen med en sånn cryoprotectant, altså en sånn frostvæske på en måte. Og deretter senke temperaturen mer og mer ned, og grunnen til at du må ha det er at du ikke skal få iskrystaller. Fordi med iskrystaller da ødelegges mye. Så tanken er bare å bli mer og mer som glass. Det kalles vitrifisering. Okay. Og dette er den prosessen som man bruker på sykehus overalt, for å fryse ned celler og eggceller og den slags type ting. Som et siste spørsmål angående akkurat det, da. Sånn, hva koster det liksom, i tilfelle jeg på en måte kunne tenkt meg dette her? Ja, altså det koster ikke så forferdelig mye. Jeg betaler for det sånn som de fleste andre gjør, med en livsforsikring. Så jeg har en livsforsikring, også en forsikringsselskap, som betaler ut mulig da. Den betaler ut drøyt 2 millioner kroner når jeg dør. Det er egentlig mye mer enn jeg trenger for den, men da på en måte, det er jeg i hvert fall sikret. Og det er jo en helt vanlig ting du kan få. Jeg har det også et helt vanlig forsikringsselskap. Og det er jo da ikke en, så det er jo da helt utenfor selve Cryonics-taket. Det er bare at jeg har en livsforsikring, så hvor jeg betaler inn på en premie som blir vel sånn 20 kroner hver dag eller noe sånt nå. Og så blir det da, går jo da hele den summen da til Alcor, øremerket og frysende meg da, ifall jeg dør. Du, angående dette så begynte jeg å lure faktisk, sånn, hva tenker du, en frykt som ganske mange har, for nå kommer vi så vidt innom dette med transhumanisme, en frykt som ganske mange har, og som jeg altså deler, er denne frykten for at det blir de rike som klarer å skaffe seg alle måter å kunne forbedre seg selv på. Og i stedet for at dette på en måte er noe som fordeles til folk flest, er det noe du er redd for? Det er det, men det er også en litt sånn interessant innsigelse. Fordi man kan tenke seg at et problem vil være hvis bare de rike har tilgang til for eksempel cryonics eller andre på å si, enhancement-teknologier. Men det er jo spennende at hvis det skal være et problem at bare de rike har tilgang til det, så har man allerede gått med på at det er et gode. Hvis det ikke var et gode, så hadde du ikke hatt noe å si om bare de rike har tilgang til det. Nei. Så det er på en måte å skille litt to diskusjoner da. Og ja. Er dette et gode? Og er det et problem med på å si, fordelingen av dette gode? Ja. Og det er jo slik dessverre i verden sånn som den er, at det er en ganske stor urettferdighet. Men heldigvis tenker vi på andre felt at vi er ikke mot utvikling av en teknologi. Vi vil ikke ha på en måte et sånt moratorium på å lage teknologien av den grunn, for da hadde det stoppet veldig opp. Så jeg tenker jo at måten å håndtere den utfordringen på da, ikke er motstand mot cryonics, men i så fall spørsmålet om hvordan er det dette kan gjøres på en mer rettferdig måte da. Ja. Kunne vi hatt en mer sånn sosialdemokratisk transhumanisme. Trickle down cryonics. Ja, eller bare, ja, sosialdemokratisk transhumanisme eventuelt da, altså hvor man tenker at
man har allerede helsevesen som gjør disse tingene. Mm. Og da spørsmålet, er det, altså, hva er det som skal ligge innenfor helsevesenets domene, da? Mm. Dette kunne jo også ligget innenfor helsevesenets domene, selvfølgelig. Mm. Men det er jo et problem at det er jo ikke en evidensbasert praksis, for vi vet ikke om det vil funke. Nei, man må jo bare prøve også. Men problem, du kan jo se at det er som en sånn, som et sånt studium som på en måte gjøres, da. Så vi vet jo ikke om det kommer til å funke. Nei. Men vi vet jo at alle som ikke har gjort det, altså hele på en måte kontrollgruppen, alle i kontrollgruppen er døde. Mm. Og det er jo da et sånt, skal vi på en måte prøve likevel? Altså det er spekulativt, men det er jo en god del medisinske intervensjoner som vi ikke har så mye tro på at kan funke, men vi bare prøver det. Mm. Altså vi vet at det i teorien kan funke, men for en gitt pasient, litt sannsynlig at det kan virke, men vi prøver det. Og det er jo på en måte litt av det samme, da. Man bør finne sånn anslag altså, for at dette vil kunne fungere, som jeg vil tro at det er på noen prosent, kanskje ikke så mye mer enn det. Men det er vanskelig å si. Tenk på hva som har skjedd med innenfor vitenskapen de siste liksom 50-60 årene. Enormt. Så hvis det på en måte fortsetter da, vil vi da kunne klare å komme tilbake? Jeg tror ikke det er en sånn fryktelig science fiction ting, egentlig. Mm. Vi klarer også å få det største organet man har fått til å fungere igjen, er vel en nyre, tror jeg. Også fra en hare. Altså det er på en måte det største organet, fordi problemet med større ting, jo mer iskrystaller blir det dannet. Fordi du får ikke dannet fordelt frostvesken så jevnt som du kan få i et små ting. Jeg merker at jeg ikke forstår alt av dette her, men det viktigste er jo prinsippet. Det er ikke så veldig vanskelig egentlig, skjønner du? Nei. Fordi det er jo, det jeg forsøker å si der da, er jo at det er ikke en sånn fryktelig sci-fi ting egentlig. Nei. Det er ikke en sånn, du vil ikke kreve masse nano. Nei, det er jo bare skreiler det, sånn sett. Som fyker rundt i kroppen, altså vi klarer å få organer til å fungere igjen. Mm. Etter å ha vært kjølt ned, og så etter å ha vært frosset. Det er på en måte noe vi gjør, vil vi klare det med større strukturer, og da har du et problem, i hvert fall per i dag, med dannelse av iskrystaller, som på en måte river ting litt opp. Mm. Og det er et problem, spørsmålet er hvor stort er det, og vil man kunne klare å reparere de skadene eventuelt da. Og det er et åpent spørsmål, vi vet ikke. Jeg får ta og tenke på hva jeg er opp med å gjøre med det. Du må passe på ikke gjøre det som kalles cryocrastination. Ja. Som er en del som da tenker jo, men jeg skulle gjort det. Det hadde ikke vært fint, nei, men jeg venter litt til. Jeg har en bekjent av meg som snakket om det for noen år siden, og han døde ganske brått. Og dette skjer ikke av seg selv. Men det er en ubehagelig ting å tenke på. Men det jeg tenker man bør tenke på det som livsforsikring mer generelt, liksom. Det er, kanskje det kan være en god ting å gjøre, og det er ikke fryktelig vanskelig. Alcor har det, og noe som heter Cryonics Institute tilbyr det også. Ja. De er litt billigere. Da er det bare å google Cryonics, Alcor Institute. Cryonics Institute, ja. Det er to tilbydere i USA. Nå kommer det enda flere i chatten. Mm. Halla, folkens. En ting, siden jeg typisk hadde... Jeg må sitte sånn for... Ja, ok. Siden jeg typisk kanskje hadde misforstått ansett deg som en utilitarist, som du sier at du egentlig ikke vil kanskje bruke den labelen. Kanskje jeg skulle ha mistenkt det, for det at jeg synes argumentasjonen din er så utilitaristisk, eller kanskje, ja, i hvert fall konsekvensialistisk. Men så, hvordan vil du på en måte forstå, fordi før man går inn i alle diskusjoner, på en måte, hvordan vil du definere ditt etiske fundament, på noen måte, eller sånn, hvordan, hva ville du kalt deg selv hvis du måtte prøvd? Jeg hater å kalle meg selv ting jeg, altså, men... jeg tror på en måte at jeg vil være litt uenig at før man på si går inn i ting, så må man klargjøre litt det. Fordi det er jeg ikke helt sikker på om man må, eller om man bør, fordi hvis det var slik at du på en måte har teorien din, og så bare det du anvender man den til et eller annet tilfelle, og så ser man hva på si implikasjonene er, da vil jo alle konklusjonene man når aldri kunne ha noe med noen større sikkerhet, egentlig, enn den sikkerheten de har arvet fra hele systemet ditt som du har, for du har bare anvendt det. Ja. Så enhver usikkerhet som da vil finnes på teoretisk plan, vil på en måte bare arves videre til enhver anvendelse av det. Ja. Og det som er litt vanskelig med det, at jeg er jo ikke veldig sikker på de ultimate etiske teorier. Nei. Men det er ganske mange de praktiske ting, hvor jeg er ganske obevisst. Mm. Og jeg tenker jo at man må tenke litt mer på praktisk etikk, som forsker på å finne ut hva det man bør gjøre i praktiske problemer, hvordan skal man veie ulike verdier mot hverandre, og at det kan man ha veldig meningsfulle diskusjoner om, uten å på en måte gå til det helt ultimate.
Fordi ofte er jo filosofer også etikere enige om ganske mange ting, av hva som er viktig, hva som betyr noe, hva som kanskje ikke er relevant, men så har de på en måte helt grunnleggende tingene da. Hva er på en måte den liksom, teoretisk sett ultimate regelen som bestemmer dette? Er det ett prinsipp? Er det flere? Altså, og, men den liksom, den veldig ultimate tingen er på en måte et filosofisk spørsmål som jeg synes er veldig spennende. Men jeg tror ikke man bør ikke begynne der egentlig, og tenke at man må ha det på plass først. Mm. Fordi hvis vi måtte nå enighet om det, før vi kunne vært rettferdiggjort i å på en måte ha oppfatninger om andre ting, så hadde vi jo på en måte, da hadde vi jo aldri vært rettferdiggjort i å ha etiske eller praktiske oppfatninger. Der setter du egentlig veldig godt ord på hva jeg tenker selv om en del av disse tingene, sånn sett. Mm-hmm. Jeg tror jeg har blitt litt mer sånn postmodernistisk omtrent, med mistet litt sånn der tillit til at liksom et sett av oppfatninger skal bare forklare alt sammen, og så er det en eller annen kjerne, og så henger alle vitenskapelige grener sammen i liksom bare en ideologi som skal forsvare alt, så det ender jo opp med at jeg kan veksle mellom å bruke Rawls sin liberalisme og liksom utilitarisme og marxistisk filosofi av og til, liksom fra argument til argument ut fra liksom hva som passer, liksom. Jeg vet ikke hva du tenker om den måten å se det på. På å si litt skummel, hvis den da... altså, man må jo ha et... Man vil jo, jeg vil anta at det finnes... Altså, hvis det finnes moralske sannheter, hvis de gjør det, kanskje de ikke gjør det, men la oss si de gjør det, så er det jo presumptivt et eller annet. Det er ikke vagt, vil jeg tro. Det er ikke slik at det er noen ting på søndag og andre på andre dager. Det er something. Ja, det samme gjelder jo verden vi er i også, det er jo et eller annet her. Mm. Så det å på en måte bygge på... prinsipper som egentlig er gjensidig ekskluderende, er jo en måte man, og på en måte nesten garanterer at man gjør en eller annen feil. Der må det være feil et eller annet sted, liksom. Så man bør jo strebe inn mot konsistens. Det mener jeg ganske bestemt at man bør gjøre også. Men det er mer at man kan, men man kan være ganske agnostisk overfor hva er, altså veldig mange av de tingene som, hvis du har filosofer som er uenige om en ting, da, så er det ofte om et eller annet spørsmål innenfor normativ etikk, for eksempel, da. Så er man kanskje uenig om, ja, hva er det som er, hva er det som er ultimat? Mm. Og hva er det som er avledet? Mm. På en måte. Hvor er det det på en måte stopper en? Mens, og den diskusjonen kan man altså ha, men man bør ikke, og man kan være agnostisk overfor det, eller man kan tenke at man har en litt sånn, man har en sånn leaning til en side. Mm. Men det, jeg tror man må være forsiktig med å liksom bare bruke det prinsippet som er mest heldig, for å liksom rasjonalisere det standpunktet man uansett vil ha, da. Jo, det er enig, det er en felle jeg heller ikke ville endt opp i, for så vidt, så jeg mente nok ikke så sterkt som det nødvendigvis, da. Men jeg tror nok likevel, hvertfall sånn jeg ser det, at kanskje forskjellige rammeverk av at det funker til forskjellige spørsmål. Det er vanskelig å diskutere det helt sånn generelt. Ja, er det et eksempel som har hjulpet deg det siste, liksom? Ja, altså... Vel, jeg kan si i hvert fall at i det siste så... Jo, for eksempel når jeg diskuterer politikk, så synes jeg at en sånn Rawls i en rammeverk er det beste måten å diskutere politikk på en måte. Mm-hmm. Og så vil jeg kanskje forankre den konsekvensialistisk. Da vil du si at okay, det vi må spørre oss er på en måte ikke bare hva er våre interesser, men hva ville vært våre, hva ville vi ønsket hvis vi ikke visste hvilken rolle vi selv var i? Ja, typisk. Som er en sånn kontraktorganistisk måte å tenke på det på. Og det er jo en sånn måte man absolutt kan tenke på, men det er, og sånn kan jeg også gå med på, at det er en, kan være et sånt argumentativt skritt å gjøre. Mm. Men det er spørsmålet likevel, er det kraft av det, at vi ville gjort dette, kanskje da bak The Wheel of Ignorance, som er det egentlig relevant da? Eller er det mer en sånn, regel, som vi kan bruke for å klare å liksom løse problemer i samfunnet med hverandre, liksom. Som vil være en mer sånn konsekventalistisk måte å forstå det på, da, som jeg også vil støtte. Det synes jeg er en bedre måte å si det på enn jeg klarte. Det er bra. Med tanke på dette med konsekventalisme. Fordi at jeg liker å prøve å se om jeg kan forankre ting i noe. Og hva med dette, så jeg tenker det at det å forankre, hvis man, altså, sånn, for å ha liksom i grove trekk, så er det jo ganske intuitivt kanskje det at
sansende vesners opplevelser. På en måte, det er... Jeg synes det er vanskelig å finne noe som er på en måte mer intuitivt relevant. Altså, du kjenner til dette her med filosofiske zombier, eller jeg tror, ikke sant? Og, de, og chatten til og med gjør det nå, for jeg har sagt det så mange ganger, så jeg trenger ikke å gå inn på det. Det er bare det på en måte. Du har hele the meat ship på en måte som vi har, og handlingene du har, det er ingen hjemme. Ja, ikke sant? Og det er vanskelig å se for meg at det kan være veldig fryktelig å gjøre noe mot dem. Mm. Det er i hvert fall noe jeg sliter med å se, fordi at hva er galt med å brenne noen levende, hvis ikke de kan en gang merke at du brenner levende? De lager kanskje sykt mye lyd, da. Eventuelt kan jo noen bli veldig glad i disse filosofiske zombierne, og det kan jo, så kan du tenke på liksom hvordan det påvirker de og sånne ting. Men det ser ut til å være en måte å tenke på som gjør, altså det ser ut til å implisere at det er noe i å være et sansende vesen med bevissthet, som gir oss en slags moralsk verdi, da. Jeg vet ikke hva du tenker om det. Jeg er enig, men det er klart det at på en måte subjektivitet eller opplevelse eller bevissthet er, man kan mene at det er nødvendig, men for at man skal være, at moral skal ha noe å si, det tror jeg veldig mange filosofer nok ville gå med på også. Men spørsmålet er jo på en måte, er det bare det? Man kunne, jeg tror du kunne fått med deg Kant også, egentlig, at det hadde ikke vært noen sansning, liksom, så hadde det ikke vært noen moral. Men det sier ikke hvor innenfor på en måte, det bevisste er det på en måte moralen har sitt utspring, da. Nei. Man kan tenke at det er i friheten til ting som er bevisste, at det er i friheten sammen med muligheten for sansning og opplevelser av visse ting. Men man kan også, ja, man kan, men jeg er jo en hedonist om hva som er godt i seg selv. Jeg tror kanskje det bare er følelsen av at noe er, altså det at noe føles godt. Jeg tror rett og slett at når vi sier at noe føles godt, så er det veldig presist. Jeg tror faktisk godhet er en opplevelseskvalitet. Ja. Og at... Så det vi må spørre oss da, jeg tenker liksom som okay, vi er i hvert fall overbevist om at den forferdelige, en smerte liksom, den er fæl. Det er veldig tydelig, det er ikke noe sånn, du må ikke tenke deg om eller resonere, du trenger ikke å lære barn at sånn er det. De vet det, de merker det, de kjenner det. Ja. Det er ikke noe, du må ikke lære sånn der regel for hva som er en smerte liksom. Det er ikke sånn, når du blir brent levende, så kan du sitte og lure på hva om jeg egentlig liker dette, jeg bare misforstår. Ja, og så den er på en måte veldig tydelig. Det samme som med glede. Det er på en måte ikke noen argument som knytter glede og godhet, tenker jeg. Det er en godhet som bare er til stede, da. Så man må spørre seg, ok, har vi grunn til å på en måte posturere at det er andre ting som er gode i tillegg til det, og på en måte uavhengig av det? Hva må vi da spørre oss? Og det som jeg jo... Jeg kan jo tenke at mange ting er bra, sånn som altså, vennskap, kjærlighet, altså du kan ha mange forskjellige ting, men alle de tingene har det til følelse at de er veldig viktige midler henimot målet glede. Og det er jo litt suspekt. Hvorfor er det at disse tingene er iboende verdier, altså in their own right? Hvorfor er de alle midler henimot nyttelse? Da synes jeg heller det virker som mer plausibelt at vi på en måte bare, vi har vært vant til å tenke på at disse er veldig viktige goder, og etter hvert så begynner man å tenke på dem som goder i seg selv. Vi på en måte projiserer liksom godhet inn i oss. Man kan gjøre penger liksom. Penger er åpenbart ikke gode i seg selv, de er instrumentelt gode, men folk kan fort begynne å handle som om de var gode i seg selv. Så ja. Vi på en måte har en slags sånn vi blander litt sammen da, iboende og instrumentelle verdier, og gitt at man er klar over den mekanismen, da, så tenker jeg det er gode grunner til å tenke at det er bare glede som egentlig betyr noe, og at de andre tingene er kanskje på veldig komplekse måter i oss selv og i samfunnet, men likevel midler henimot det da. Det er jeg nok relativt overbevist om. Men når du definerer altså glede da, så hvor bredt definerer du det? For det kan jo... Altså, nå prater vi om dette med mening rett før, da. Det kan jo være andre verdier, som liksom skjønnhet, eller at noe er interessant, for eksempel. Så har vi vel... Nå har jeg glemt hvordan... alt som ligger i dette her eudaimonia-begrepet, men sånn, hvor bredt... Hva er det som er inne i glede, på en måte? Er det bare serotonin og... adrenalin og hva enn det måtte være, eller liksom? Jeg tror ikke serotonin eller hva enn det skulle være, på en måte er konstitutive, eller ingen av de utgjør glede. Nei. Glede er en opplevelse, det føles som noe. Og det kan godt ta sitt opphav i forskjellige ting, om det måtte være en neurotransmitter her eller der, men de er ikke det, så da må det være en kausal relasjon mellom de to. Jeg tror at nykelse er jo ikke en, altså jeg tror ikke man kan definere den på en helt vanlig måte, ved å på en måte vise til dens bestanddeler, som er det definisjoner gjør. For jeg tror kanskje ikke den har bestanddeler.
Men jeg tror likevel man kan si noe om hvordan man bruker begrepet. Og altså, man kan ikke forklare alle begreper ved hjelp av definisjoner, for da får du egentlig en uendelig rekke. Så en del ting må på en måte være basic. Okay. Og nykelse tenker jeg det er en sånn basic ting. Og hvis du ikke hadde ant hva det var, så tenker jeg det hadde vært veldig vanskelig å prøve å liksom overbevise deg om hva det egentlig var. Så på et punkt så må man på en måte peke og si den kvaliteten der liksom. Og jeg tenker om nykelse, det som kanskje kan være viktig å huske når man kan tenke på hedonisme og sånn som jeg tenker på det da, er jo at jeg ser for meg at egentlig enhver bevisst tilstand som vi har en slags hedonisk tone. Altså den kan være, den har masse innhold, så farger og lyd, den har mange forskjellige på seg inntrykk, men den har også en slags sånn tone, altså opplevelsesfeltet mitt har en hedonisk tone. Og en som kan være positiv, altså en nykelsesfull opplevelse, eller en smertefull opplevelse. Mm-hmm. Så en nykelse er egentlig enhver opplevelse som er på den positive siden av det hedoniske spektret, mm-hmm. og en smerte er enhver ting som er på den negative siden av det hedoniske spektret. Okay. Det er sånn som jeg bruker de ordene. Ok, det er interessant. Og la oss si at jeg prøver å gjøre litt rede for eksempel hvordan Einar Duenger Bøhn ser det. Fordi at nå tror jeg at det kan være at dere bruker noen liksom like begreper, forskjellige begreper for å fange opp mye av det samme som når han prater om mening. Fordi at i tillegg til denne boka, Meningen med livet, så har han en artikkel som heter Mening som egen normativ kategori, som er veldig interessant. Og da sier han noe som minner om det du sier her med glede, som er det at ja, mening er ganske vanskelig å definere i seg selv. Så han definerer på mange måter mening ut fra hva det ikke er. Og prater om andre ting, så han kommer med sånne eksempler på, for eksempel, en kunstner som reiser, som bare lever på liksom økonomien til broren sin og resten av familien, og han er en pest og en plage, og han er ikke lykkelig, og i tillegg til at han ikke er lykkelig, så er han ikke spesielt moralsk mot sånn, folkene i sitt liv, så du kan si han kanskje er umoralsk, men til tross for det så kan man si at han kanskje har gjort noe bra eller noe viktig ved å lage kanskje noe skjønt, eller noe betydningsfullt. Og det ser ut til å være litt sånn hvordan han forstår mening som bare en slags sånn motiverende kraft som ikke nødvendigvis fanger opp alt, men som for han er det bredeste begrepet. Og det ser ut til å være til å minne litt om hvordan du ser ting, hvor kanskje nå må du si om det er sant, hvordan jeg tolker det, men sånn du ser det, så er det sånn at mening, hvis det er noe du anerkjenner, så noe som finnes, og andre verdier som skjønnhet og godhet, hva enn det måtte være, kan ledes tilbake til glede. Nei, jeg føler jeg roter med ordene, men hva tenker du ut fra hva jeg ser her? Ja, altså, jeg har alltid lurt litt på hva er det folk lurer på når de lurer på hva meningen med livet er. Ja. Fordi jeg har veldig sånn, det gode og det dårlige på en måte, eller det gode og det onde, det har jeg en tanke om, altså, det er spørsmålet om hva vi skal gjøre, hva vi skal prøve å få til. Hva er det som skal på en måte være det ultimate målet for handlingene våre? Ja. Hvis ting gikk skikkelig bra, hvordan hadde det vært da? Og hvordan kan vi prøve å få ting litt i den retningen, liksom? Så det gode har på en måte en sånn claim on action, tenker man. Hvis noe er godt, så har du i hvert fall en sånn kalt protant og grunn til å på en måte gjøre noe og komme dit, da. Ja. Så det er på en måte en sånn action guiding ting. Og så kommer denne tingen, så lurer folk på hva er meningen med livet. Mm. Og det går folk til å tenke på, og klør seg i skjegget og tenker på, hva er meningen med livet? Og så står jeg på siden og lurer på, hva er det egentlig dere lurer på? Ja. Og så spør jeg, noen som Einar, du Enger, Benner, mener du hva som er godt? Er det det du lurer på? Vi lurer på hva som er godt. Og sier han, nei, det er ikke hva som er godt. Det er hva som er meningsfullt. Og så er det... Hva er poenget med å fortsette? Er måten han formulerer spørsmålet på? Og han lager det vel parasittisk bare på det gode. Det er på en måte et ønske, altså det meningsfulle er det som har potensial i seg til forbedring. Etter hva jeg har skjønt. Ja, altså, det som er meningsfullt er å forbedre ting, så forskjellige verdier da. Så da er det egentlig bare parasittisk på hva som er godt. Det er bare en underavdeling av hva som er godt, på en måte eskalerende godhet. Potensialet for eskalerende godhet ser jo da ut til å være mening. Ja, altså i hvert fall ut fra hvordan du bruker godhet, så tror jeg det høres riktig ut, ja. Ok, nå prøver jeg å tenke. Ok, så det du sier at han sier da, på en måte, er at når han sier at det som er meningsfullt, det er å forbedre ting, og det å forbedre ting, det er å gjøre verden vakrere, eller
gjøre verken verden visere, altså kunnskap hvis det er verdi, og det ville du bare kalt godhet. Ikke egentlig, fordi jeg ville ikke være med på at skjønnhet egentlig er en verdi i seg selv, eller at visdom eller kunnskap er det. Kan vi tenke oss, ok, du har på en måte noe du kan kalle skjønnhet da, men vi bare tar fra deg all dett evne til å skape nykelse. Det er ingen nykelse i denne skjønnheten, ikke bare at det ikke er mennesker der, men du har en form for skjønnhet, altså, for det ikke er noen nykelse. Og det er ingen trøst mot lidelse heller. Mm. Det er ingenting av det. Og du kan også tenke, ok, kunnskap da, som vi kan ha. Mm. Men det er bare lagret bits av egentlig informasjon da, om et eller annet. Så er det en verden med bare zombier, så er det lagret informasjon som kart av zombieområdet liksom. Har det informasjon, kunnskap på en måte. Men det er ingen, det føles ikke som noe liksom. Og jeg tenker at hvis du bare tar bort det da, det må man jo gjøre, skal man på en måte se om det er separat kode fra det hedoniske, så må man prøve å ta bort det hedoniske, altså det nykkelsesmessige, og se om det fortsatt er noe igjen. Og jeg har veldig vanskelig for å se at det da egentlig er noe igjen. Ja, nettopp. Det er interessant, du får meg til å tenke, fordi at hvis jeg tar dette med skjønnhet da, ja, jeg må... Det er ikke så ofte jeg gjør dette her live med kamera, så jeg må lære meg å bare bytte kamera. Hallo igjen, folkens. Skjønnhet kan reduseres til det anhedoniske, eller til godhet. Verdien av det kan det. Verdien av det. Ikke skjønnhet, det kan være et veldig komplekst fenomen. Skjønnhet kan være et komplekst fenomen, men verdien i skjønnhet ligger ultimat sett i all nytelsen det kan gi på kort og lang sikt for alle vesener. Det tror jeg han ville sagt seg enig i, eller? Nei, jeg må snakke med han om det. Ok. Vi trenger jo ikke å på seg gjøre Einar exegese heller. Nei, ikke sant, det var akkurat det. Det kan jo diskutere med han, men, ja. Men jeg er i hvert fall skeptisk til at ting er gode for sin egen del, helt uavhengig av om de gir nyttelser. Hvis noen mener at det finnes ting som er gode, uavhengig av nyttelser, så må vi jo også, hvordan avgjør de hva som er på en måte konverteringsraten mellom de to? Ja. Altså, hvor mye smerte vil du ha da, for å få en liten vakkerhet for eksempel da? Altså, hvordan avgjør det, eller er det helt arbitrært? Hvordan finner man, jeg lurer på hvis det er flere ultimate verdier, hvordan på en måte sammenligner man de? Man må jo ta avgjørelser for å prioritere ting, liksom, men hvis de på en måte er helt radikalt inkommensurable, så er det sånn rart hvordan vi da eller kan være rettferdiggjort i å gjøre en bedømmelse av at dette er alltid alt bedre enn det. Som det jo ser ut som det kan være ferdiggjort å gjøre iblant. Ok. Men da forstår jeg i hvert fall i større grad liksom hva du mener. Så det er... Skal vi se, da er kameraet igjen. men det er bra. La oss da gå inn på dette her med Thanos. Så Thanos, han vil drepe halve universet. Jeg sier han vil drepe halve universet, så det kommer ikke noen spoilers, folkens. Får vi se hvordan det går, da er det bare å se på Avengers. Og dette vil han gjerne gjøre randomisert, da. Fordi at han tenker at det er bedre enn et folkemord, så blir det et sånt tilfeldig utvalg. Men halvparten skal dø, og det har å gjøre, altså du kan jo si at dette er tett knyttet til sånne folk som sier at vi må lage færre barn, overbefolkning, det har å gjøre med ressurser. Så han tenker faktisk så må vi kvitte oss med halvparten, sånn at den andre halvparten kan leve et verdig liv, for hvis ikke så er det bare ingen av oss som vil leve et verdig liv. Det er bare sånn premiss som vi kan akseptere eller ikke da, så at, la oss si det er sånn da. Ja, jeg tenker det. Altså, la oss si det er sånn. Ja, i stedet for å på en måte ta stilling til, men bla bla bla, så går langt inn i Avengers, ikke sant? La oss, hva om vi bare sier at det stemmer? Det er en mulig verden. Hva tenker du om Thanos sin strategi? Kan man si at han på en måte er inne på noe der, eller? Ja, kanskje. Altså, det er jo en... Thanatos er jo det greske ordet for død. Det er jo derfor det er eutanasi. Det har jeg ikke tenkt på. Her henger det sånn sett sammen. Ja, ja. Da er det jo spørsmålet, ok, vi skal jo, la oss si vi skal være utilitarister og tenke at vi skal skape en fremtid som er best mulig da. Ja. Så er det jo da et spørsmål, ok, og så er det slik at bare et visst antall mennesker kan overleve da, egentlig. Så du er på en måte en stor populasjon, og så kan du se for deg at ok, bare noen kan overleve. Og da må du jo tenke, ok, hvem er det vil være minst ille at den først skulle dø da? Som jo er en fæl ting, men det er et spørsmål. Men det som man kan spørre, er jo ikke kanskje alle kunne overlevd.
Men det hadde fått en veldig lav livskvalitet. Nettopp. Men hvis du bare hadde fått drept noen liksom, eller fått noen færre, så kunne vi hatt veldig mange. Og så kunne det vært veldig bra for dem, liksom. Mm. Så det er et spørsmål om hvilken av de verdenene vi på en måte er i, da. For hvis noen må dø uansett, så er det på en måte nesten ikke et etisk spørsmål om noen skal dø. Fordi da er det noen som kommer til å dø. Da er det bare et spørsmål om hvor mange eventuelt er det som kommer til å dø. Fordi da vil jo enhver etisk teori si at anbefale en handling som fører til at noen vil dø. Hvis vi uansett kommer til å se at noen kommer til å dø. Ja, og det er klart, det blir jo nesten litt sånn teutologisk sant hvis man antar at faktisk det er ingen annen løsning enn det Thanos ser for seg. Og det må jeg si at det er kanskje vanskelig å si, men så la oss si da faktisk at for en ting er jo det at når man tenker utilitaristisk, så pleier man gjerne å tenke langsiktig, ikke sant? Man tenker jo uendelig antall tenkelige generasjoner frem i tid, og de faktiske effektene av dette her. Så vi ser nesten bare... Det er i hvert fall noe som man, hvis man kunne ha informasjon om det, ja, skulle ha tatt med i betraktningen. Så la oss si at vi hypotetisk vet at den totale livskvaliteten, den totale gleden, eller den gjennomsnittlige gleden, jeg vet ikke hva du er mest opptatt av de to. Ja, det aner meg at det er på en måte litt der vi er på vei, fordi du kan stille et spørsmål der. Skal Thanos, eller skal vi lage en populasjon? Mm. Skal vi lage 100 mennesker, eller skal vi ha 100 stykker som er superlykkelige? Mm. Eller skal vi la det være 1 million stykker som bare er så vidt over nullpunktet? For eksempel, det er et spørsmål. Mm. Så det er trade-offen mellom antallet og på en måte antall hedoner. Og det er det som kalles the repugnant conclusion ofte. Mm. Altså hvor man vil si en utilitarist burde mene, ser det ut som, at en... Hvis du bare skal ha på en måte det største, liksom, du skal ha så mye hedoner, som vi kaller det da, hedoner, altså nykkelsesenheter, som mulig. Mm. Så hvis du har 1 million, eller 1 million mennesker, så har du på en måte 1 million pluss. Mm. Da har du på en måte 1 million poeng. Og hvis du har bare 100 personer, selv om de kanskje er på 100 hver, da, de er helt på topp hver, så er jo 100 ganger 100 bare 10 000. Mm. Slik at den millionen er jo en 100 ganger bedre verden, skulle man da tenke. Det tenker man er en sånn repugnant conclusion, for du kan alltid... Det som er repugnant her er at du hele tiden bare kan, du kan få en hver populasjon, så kan du gjøre den større og senke velferdsnivået og gjøre den bedre. Nettopp. Det er jo på en måte det som kalles da, the repugnant conclusion. Og da er det noen som sier at ja, vi må være gjennomsnittsutilitarister. Ikke noen som sier at okay, det er jo sånn med penger, at du kan ikke bare finne hvor rik det er et land, hvor mye ressurser er de, og hvor mange er de, kan ikke bare, vi må fordele det. Men det er litt sånn småtrøbbel med det også. Ja, det er det. Fordi det er veldig sånn, med ressurser sånn er det det, men her er du på en måte på det helt ultimate. Så hvis du på en måte hvis du skal ta gjennomsnittsutilitarisme alvorlig da, ja, så er det jo spørsmål sånn, du skal bare prøve å få det høyeste gjennomsnittet, så er det på en måte, la oss si du har på sitt toppnivå da, av hvor mye nytt du kan ha, er 100. Mm. Og så har du 100 stykker som er på 100. Og så har du 100 stykker til, som finnes også som er på 90. Og det er også ekstremt bra. Mm. Og så får du muligheten, skal vi drepe de på 90? Mm. Og hvis du skal ha høyest mulig gjennomsnitt, så burde du jo det. Fordi da går gjennomsnittet opp til 100 igjen. Her har gjennomsnittet vært nede på 95. Mm. Så for å få gjennomsnittet opp, så har det som de ikke fantes. Så det er en del sånn underlige ting med gjennomsnitt også. Ja. Så det er spørsmålet, hva er det man gjør med det da? Dette er jo på en del som kalles populasjonsetikk egentlig da. Litt, altså spørsmålet om hvordan er det vi skal... forholde oss til at vi gjennom handlingene våre kanskje da ikke bare påvirker livene til i fremtiden, men også hvem de er og hvor mange de er da. Dette er på en måte en sånn bit av normativ etikk som har ganske mye oppmerksomhet de siste årene. Og ja, ikke sant, altså det er en ting man må tenke over der. Også en annen tråd da angående, som du kanskje så vidt toucher inn på dette her, innpå med dette, er med at man bør kanskje gjøre et regnestykke som har litt å gjøre med altså når vi tar sånne økonomiske avgjørelser i helsevesenet for eksempel, så tenker vi jo på hvor mange år har noen å leve, så hva har du kalt det, denne enheten som du delte det inn i? Da snakker man hedoner. En hedon, ja. En hedon er en nykelsesenhet. Så da må jeg se, så da er det jo sånn, da burde man jo egentlig gjøre noe annet enn det Thanos ville, som på en måte er å bare gjøre det randomisert,
Thanos ville bare gjøre at det er 100% tilfeldig hvem som dør. Men okay. Så da kan du tenke deg at det som er mer etisk å gjøre, det er jo å gå til verks Altså hvis det er tiden er folk som ligger på sykehus og har bedt om aktiv dødshjelp, for eksempel, kan man tenke seg at det kanskje hadde vært best å velge dem før man velger 10 skolebarn, for eksempel, da. Det har ikke Thanos tenkt på. Nei, for det ville jeg jo tenke at det kunne kanskje vært rimelig. Men, ok, så en ting som jeg har begynt å tenke på oppi alt dette her, da, det er dette med, ja, la oss kalle det, noen vil kanskje kalt selveierskap, eller individets ukrenkelige frihet, eller hva det måtte være, til autonomi og til selv. Og selvfølgelig, man kan dra det såpass langt, altså man kan dra det ganske langt hvis noen er veldig sånn rene kantianere. Folk i chatten der kjenner seg til det her trolley-problem. Hvor du et tog skal gå over en person, men du kan trekke en spak som gjør at den omvendt. Den ser man også der. Hva sa du? Der har du den, ja. Skal vi se om... Ja, ok, ja. Men den er der, bare se. Ja, jeg har den på brioskinnet borti kanten der til studenter og til barna mine når de er på besøk. Men jeg begynte jo å forklare feil. Den skal jo drepe 5 personer, og så kan du trekke en spak, så du dreper en i stedet for, ikke sant? Ja. Og det, de aller fleste synes jo det er ganske intuitivt. Du dreper en i stedet for 5, ikke sant? Mm. Men så noen, og jeg synes jo de her er jævlig vrange generelt, så det er ikke så mye til overs for de rene kandidaterne er, men de vil jo si noe som at, nei, du, altså... De vil begrunne det i altså du breacher folks autonomi ved å liksom gripe inn her og aktivt, jeg føler jeg kanskje gjengir dette her dårlig da. Ja, spørsmålet, skal du drepe noen for å redde andre, ikke sant? Og, ja, men det er jo på en måte aktivt. Og det er jo det vi på en måte kan lulle litt på, og det er jo en, men slett akkurat den trolley-casen er ikke egentlig så veldig, den er ikke egentlig et argument, det skal ikke prøve å vise at deontologi er riktig, men det er nesten en sånn, den er et eksempel på et sted hvor deontologiske og konsekvensialistiske konklusjoner blir forskjellige. Så kan du måtte isolere og vise veldig tydelig, her vil deontologisk si slik, konsekvensialistisk vil si slik. Mm. Ikke sant? Så, og den, jeg tenker den på en måte synes å bli, da den tilting litt i retning av et konsekvensialistisk syn, for det er så tydelig, ikke sant, du har de livene mot de livene. Og det kan jo godt være at, ok, det vil være... Du kan legge inn selvfølgelig mye her og tenke at ok, men det, du vil ødelegge helt ditt eget aktørskap videre hvis du, altså for deg selv i fremtiden hvis du dreper så mange, og det kan jo konsekvensialister gå helt med på hvis det faktisk er sant. Men spørsmålet, er det på en måte galt da å drepe igjen for å redde mange? Og det er jo en, og det, så det er sånn sted hvor de på en måte teoriene kanskje går litt hver sin vei, i hvert fall noen typer deontologi vil gå en annen vei der. Men det er jo en, fordi konsekvensialister vil jo på en måte bare ha gode konsekvenser. Du vil på en måte ha den beste mulige verden. Og da, mens deontologer vil jo si at, ok, men det er veldig fint å ha en lykkelig verden, egentlig, men det er også visse begrensninger, det er noen ting du ikke skal gjøre, det er noen begrensninger på det, sånn som, og det er spørsmålet, skal vi på en måte gå med på da, skal jeg som en aktør gå med på en hvilken som helst konkret handling egentlig, så lenge de kausale relasjonene i verden er slik, at den handlingen, on my part, faktisk skaper mest mulig lykke. Så lenge regnestykket går opp. Ja, ja. Altså er det slik at det er ingen grense, liksom. Er det liksom ingen grense for liksom, grusomheten, som man selv liksom, skulle gjort, hvis det på en måte var de, hvis kausalrelasjonene var slik at det var det beste. Og der vil det nettopp være et eksempel hvor deontologene vil si at det er et horribelt syn. Det er ikke plausibelt at det er sånn. Det er ikke, alt er ikke bare, handler ikke bare om det, om å skape den beste verden. Og jeg tror til og med oppi dette, hvis man skulle sette på det litt sånn konsekvensialistisk da, på en eller annen måte, så har jeg i hvert fall tenkt på om det er noe med følelsen av frihet, så uansett hvor frie vi tror vi er, at det er noe med den opplevelsen av å være fri, denne veldig negative følelsen av, og at noen bryter, altså noen liksom går ut over din autonomi på en eller annen måte. Hva om... Dette har en slags verdi som kan knyttes inn i glede, på en måte. I hvert fall hvis du tenker sånn... Og det tror jeg det har. Ja. Definitivt. Ja.
Og hvis du tenker sånn for eksempel da regelutilitaristisk i stedet for handlingsutilitaristisk, jeg vet ikke om du pleier å bruke de distinksjonene eller noe sånt, men hvis vi tenker at det vi skal gjøre er å følge handlingsregler som fører til best mulige konsekvenser da, for glede da, for eksempel, så kan man jo se for seg at å gå rundt i et univers hvor hvem som helst, bare når som helst, kan bli gjort ganske... Det kan bli gjort ganske drøye overtramp mot det, bare for the greater good, eller hva det måtte være. Det kan jo se ut til å ha en litt sånn negativ effekt på glede, til og med. Men, ja, og det vil jo alle konsekvensialister selvfølgelig gå med på. Men da synes jeg det er så rart at man snakker om, egentlig, som om dette skulle være et å gå vekk fra handlingskonsekvensialisme. Ja. Fordi hvis det faktisk er sånn, så er jo dette helt i tråd med handlingskonsekvensialisme. Ja, nettopp. Mm. Så jeg synes bare den at gitt konsekvensialisme, så kan det være lurt å ha regler. Mm. Det er på en måte, ja, sure, det er det ingen som er uenig, det kan det være, mens regelkonsekvensialisme blir jo på en måte egentlig ikke at du skal ikke optimalisere handlingene, du skal optimalisere reglene. Og det vil jo da si at hvis du har en generell regel om at det er lurt å gjøre noe på en måte, men du har et eksempel her sånn, som du står overfor, og her er det ikke noe lurt. Ja. Du vet at det ikke er noe lurt her, så skal du likevel opprettholde den. Og ja. Det vil jo kanskje en regelutilitarist egentlig måtte si da. Ja. Fordi jeg tenker det er bare sånn regelfetisjisme på en måte da. Mm. Så jeg tenker det er mye mer det er veldig sånn, mye snakk om på en måte, okay, du har handlingskonsekvensialisme og liksom regelkonsekvensialisme, men de aller fleste konsekvensialister er handlingskonsekvensialister. Ja, ja. Og da blir det jo en sånn man må ikke tenke at det at en viss type handlingsmåte er lurt gitt en teori, er på en måte ikke en sånn konkurrerende utgave av den teorien. Nei. Så det, du har noen Michael Sloat, det er kanskje den som er mer sånn tydelig en handlingskonsekvensialist. Ja. Men man kan kanskje si at man burde være det litt for å diskutere politikk, for eksempel, og sånn da. At ja. Det kan være en måte å på en måte gå inn litt sånn Rawlsiansk, kanskje da, retning ja. På, at vi bør diskutere, ok, ikke bare hva skal vi gjøre akkurat her, ja. Men hva burde vi gjøre i den type cases for å få det bra? Men ja. Hele grunnen til at du bør gjøre det, er jo å skape en bedre verden. Nettom. Det er ikke fordi du skal skape en verden som er rigget sånn, ja. At alle reglene våre er laget for å skape en bedre verden. Ja. Det er jo en sånn der veldig sånn lag på en måte i systemet som du ikke skjønner hvorfor, hvis du ikke trenger dem, ja. Så fuck den på en måte. Ja, og til syvende og sist så tar jo handlingsutilitarismen rede for alle mulige konsekvenser som man i hvert fall kan tenke seg noensinne av hver handling, ikke sant? Ofte. Ja. Så, ja. Så jeg er veldig tydelig en handlingskonsekvensialist, ikke en regelkonsekvensialist. Nei. Og det jeg egentlig mener med det da, at jeg tenker at det som gjør en handling riktig, er at den skaper en bedre verden. Så det er på en måte goder som er det, og fremming av goder som er på en måte det viktige. Mm. Og det er ikke noen sånne side constraints egentlig på det. Det er bare pragmatiske tommelfingerregler. Ah. Og det er på en måte konsekvensialisme. Og så spørsmålet, hva er det gode? Og det er jo nykkelse hvis man er en hedonist, så da er man jo for min del antagelig ganske obvious om at jeg er en konsekvensialist og en hedonist. Mm. Mens utilitarisme er jo mer en sånn tanke om at ok, det finnes da er det skal det være en helt uavhengig distribusjon av disse, slik at hvis du må torturere en, for at noen andre skal få en sånn litt bedre smak på ølen sin den dagen, for eksempel da. Hvis det bare er en som torturerer veldig, men du har milliarder mennesker som skal drikke en øl, så kan du bare gjøre bittelitt eiere for dem, bør vi da liksom begynne å torturere. Og det er jo et sånt sted hvor jeg er litt mer ukomfortabel med, ok, mener jeg egentlig det? Eller mener jeg ikke det? Mener jeg at det er en avsymmetri mellom smerte og nykkelse? Det vet jeg ikke helt. Hvordan skal vi på en måte ha en distribusjon av dette? Så distribusjonsspørsmålet sliter jeg mer med. Det er det som gjør at jeg ikke på en måte er en helt sånn, ikke sånn at jeg er ikke en sånn card-carrying utilitarian på en måte. Men jeg er på en måte relativt nært da. Men jeg vil liksom ikke committe nødvendigvis til å tenke at det vil da være riktig. Men i utgangspunktet så er det jo sånn utilitarismaktig framework som jeg tenker på etikk innenfor da. Det er det. Da er konklusjonen på sett at vi skal ta noe sånn at det kommer an på premissene, eller kommer litt an på. Man trenger litt mer inside-informasjon. Så jeg tenker at alle vil dø, mens Thanos kan drepe halvparten for at de skal overleve, eller så gjør man til det. Det er et spørsmål om hva vil Kant si? Han vil kanskje bare si let them die. Ja. Kanskje. Det er nok sannsynlig. Ja. Fordi du skal ikke drepe. Ja. Og da er det sånn at, ok, men du kan la være, men da dør alle. Men det er sånn at da har du ikke drept noen. Det er akkurat det. Så det er spørsmålet, skal vi skape en god verden? Eller skal vi på en måte bare gather morality points på en måte? Ja. Og det er ikke det vi skal. Nei. Nei. Det er et veldig godt poeng, og det tar oss egentlig videre til... Jeg tror fordi at det var jo som sagt denne her
artiklen din om pedofili, som jeg leste først av deg. Det er noe som jeg, som jeg har diskutert, jeg tror jeg har diskutert liksom dette med pedofili på stream, og også på noen sånne filosofikvelder på UiA og sånne ting. Og det er sånn, det, jeg tror den diskusjonen er et sånn godt eksempel på hvor, for du sa dette med liksom, morality points og alle disse tingene her. Det er sånn godt eksempel på en diskusjon som, altså hvordan skal samfunnet behandle pedofile da, for å ta det som spørsmålet, ikke sant? Eller hvordan kan man hjelpe pedofile? Mm-hmm. Det er noe som det ser ut til at folk på en måte ikke har så veldig lyst å diskutere, fordi at det er noe litt sånn ikke, på en måte med å touche på det. Det er egentlig noe jeg synes er veldig synd. I den, det er lenge siden jeg har lest artiklen, så jeg må ta det jeg husker, jeg kan spørre deg. Det er lenge siden jeg har lest, altså. Det er ikke noe felt jeg har jobbet med, egentlig, men jeg har skrevet en artikkel om det, ja. Mm. Så, ja. Men sånn, generelt om det, så tenker jeg at det man bør diskutere er jo, for eksempel, hvordan reduserer man pedofile overgrep, for eksempel? Mm. Fordi at det man vil er at man vil redusere smerte, og man vil ha mest mulig glede. Vi vet at overgrep er skadelig for barn. Ja. Og men samtidig så er det også dette med at jeg synes i hvert fall veldig ofte det ser ut til å være en sånn demonisering av folk som, på en måte, som er pedofile, og bare for at de har blitt født med denne moralske uflaksen, da. Mm. Så, som jeg i hvert fall synes er veldig leit. Hva tenker du da med moralsk uflaks? Ja, altså rett og slett at de er født med en uflaks i det at de er født til å, hvis de følger alle sine lyster, så vil de liksom handle på veldig fryktelige måter, og altså det er uheld. De har store, sterke måte, inclinations, mm, som de må overkjøre. Ja. Og da er det jo sånn at, ok, og mange også på en måte sitter på vår høyeste, ikke har de inklinasjonene på en måte. Mm. Jeg på en måte kan man vite om alle andre hadde vi klart det, hvis vi hadde hatt den liksom mot bakken og kjempe. Nei, det er det. Det er jo den som kalles moralsk flaks ofte da. Mm. Og man tenker at det er fryktelig mye flaks som bare avgjør om du utfører en umoralsk handling eller ikke. Mm. Vi har vel kanskje alle bare vært ubevisste på å kjøre bil på veien liksom i 2 sekunder. Ja. Men noen kjørte på noen da liksom. Ja. Og du kan ha et tilsvarende uforsiktighet. Og et ulike tilfelle, og ikke et annet. Og begge burde jo ha fulgt med. Mm. Men likevel er det et element av flaks der, på når, på en måte, når handlinger slår over i noe som er galt, eller noe som en skade, og også da hvor mye det krever av en da, på en måte, å gjøre det riktige. Og det er jo, på en måte, pedofili er jo en sånn, et sånn tilfelle da, med noen som jeg tror bør anerkjenne. Og det kan jo i hvert fall ikke være enkelt å være pedofil. Det er det jo helt sikkert ikke. Nei, det var jo faktisk i år, så sent som i år, så tror jeg så en del sånne reklamer på TV, som jeg tror det var helsedirektoratet som prøvde seg på, hvor de, hvor det skulle være et eller annet sånn behandlingsprogram eller noe, sånn psykologisk. Norge har fått det for første gang, hvor pedofile kan få hjelp til ikke å utføre overgrep. Ja. Det har Danmark hatt en del år i Tyskland, at Norge har fått det i år. Og det tenker jeg det er positivt. Det er kjempebra, det burde vært mye tidligere, men det er kjempebra at det kommer. Men det var veldig få, tydeligvis, som liksom meldte seg opp, da. Mm-hmm. For på disse reklamene så prøver de jo å få folk til å måtte vise deg at her kan du komme, og så kan du få hjelp. Og poenget med denne hjelpen er jo å hjelpe de å få det bedre, selvfølgelig. Og forhåpentligvis redusere sannsynlighet for overgrep. Men det ser ut til å bare være så mye stigma rundt det, at folk tør ikke en gang å takke ja til behandling, bare sånn. Kanskje jeg vet ikke, i tilfelle de gir navnet til politiet, eller hva enn det måtte være. Men, eller bare de tenker at dette håndterer de fint uten å involvere dem, da. Ja, men det er jo også spørsmålet, trenger du hjelp til? Den er jo en sånn, det er jo ikke, det kan jo godt hende at det er en del som ser den og tenker at nei, dette klarer jeg fint. Og så har du de som tenker at nei, dette vil jeg ikke, for jeg vil kanskje begå overgrep. Mm. Og så har du da de som er imellom tenker at ok, jeg vil ikke begå overgrep, men jeg trenger kanskje hjelp til det. Ja. Og det er jo også da et sånt subsegment på en måte, da, hvor mange er de? Jeg vet ikke. Men det skulle ikke forvente at det var en kjemperas på en måte, hvor mange som ville det.
Jeg kjenner ikke til på å si forskningen så mye på dette her heller. Men det er jo et sånt eksempel på en sånn ting som er veldig opprørende. På, og da spørsmålet, har vi på en måte grunn til å tro at pedofile har valgt å være pedofile? Er det noe jeg diskuterer da? Har de valgt det? Sannsynligvis ikke. Ingen grunn til å tro at de har valgt det. Noe mer enn andre seksuelle preferanser. De har sånn sett da, ja, ikke valgt det. Og de skal vi anta at pedofile har intensjoner om å skade. Det tror jeg heller ikke de i stort sett har. Noen har selvfølgelig det, men det har jo noen alle kan jo ha intensjoner om å skade heterofile, noen heterofile har intensjoner om å skade. Så du skal lese på en måte det at en handling fører til skade, betyr ikke at du har en intensjon om å skade. Jeg tror ikke de som spiser kjøtt, som er påfører skade, jeg tror ikke de har en intensjon om å skade. Selv om de faktisk skader. Så tenker jeg at man må ikke tenke at folk intenderer alt det som er konsekvensene. Så det at de ikke får at de er liksom ondsindige på en måte. Og så er det bare på hva er det vi måler vårt måte bør være. Jeg tenker vi bør ha som mål å prøve å redusere skade. Skade for barn da. Og hvis vi på en måte bare, som inntil nylig da, ikke hadde noen hjelpetiltak i det hele tatt liksom, bare antar at de er på en måte en sånn, de er på en måte en av de få gruppene som klarer å på en måte bli ansett som både onde og syke samtidig. De pleier ofte å være sånn, enten eller på en måte. At noen er onde fordi de vet hva de gjør, og det er forferdelig. Eller ok, de er helt syke, men da må vi dessverre liksom, de er forferdelige, men da må vi på en måte bare isolere dem på en måte, for det er farlig. Men da har du på en måte litt sånn begge deler. Men det er spennende hva som eventuelt kan forklare det. Kan det rettferdiggjøres da, hvis vi skal være litt sånn konsekvensalistisk igjen da? For du kan tenke deg at ok, det er veldig mange barn. Barn er veldig sårbare. Hva kan vi gjøre for å klare å ha en deterrence som er sterk nok? Ja. Og det kan kanskje ikke politiet klare. Nei. Kanskje vi rettstaten ikke får det til. Kanskje det man bare må prøve for å beskytte barn da, i, det er jo noe man tenker da, er å ha en sånn ekstrem condemnation på en måte. Som bare er, la oss si det ville den verden da, hvor det var det eneste som på en måte var i nærheten av å være et effektivt tiltak da. Jeg tror ikke det er tilfelle, men la oss si det var. Så burde man da hatt en sånn ekstrem tabubeleggelse liksom da. Hvor bare, hvor bare alt, og da kommer det en lynsjemobb liksom. hvis du på en måte gjør noe flikt. Og det er jo, det er, altså en sånn lynsjemobb og veldig opphausing av en ting, er jo en måte. Og så skal du ha en deterrence for noe, og skal du motvirke noe, true noe til ikke å være der liksom. Så må du jo på en måte, hvis man tenker at det er en ting som fungerer, og det gjør det nok i noen grad, så må du jo ha en, et på en måte onde for å bli tatt. Og du har en sånn onde hvis du blir tatt, og en sannsynlighet for å bli tatt. Og på en måte, hvis det er nesten helt sikkert at du blir tatt, så trenger vi ikke egentlig ha spesielt mye stort onde, fordi du forventer bare at ok, du blir tatt andre gang liksom, så da trenger du ikke å ha sånn forferdelig mye bod og sånn parkeringsbot liksom. Men så i noen tilfeller så er det sånn da, at vi vil klare å faktisk ta veldig få av dem. Ja. Så vi klarer ikke å få på en måte sannsynligheten for å bli tatt veldig høyt. Nei. Og hva gjør vi da? Da kan du jo bare ramp opp da, onde hvis du faktisk blir tatt. Slik at på en måte ganger litt om hverandre da, hvor mye blir det da til sammen. Og det kan man jo tenke seg at det er en sånn rasjonale som kan ligge bak eventuelt da. Hvis man skal prøve å rettferdiggjøre den veldig tabubeleggingen for eksempel av tema da. Så det er en sånn måte å liksom tenke på det på. Jeg tror ikke det er helt sånn det. Jeg tror ikke det er en god måte å gjøre det på, egentlig. Nei. Men det, man må jo være åpen for at det er et empirisk spørsmål. Fordi det du er inne på der er jo det som gjør at, For det må jo gå an å ha to tanker i hodet samtidig som er det at man fordømmer selvfølgelig overgrep veldig, og samtidig så fordømmer man ikke noen for den moralske uflaksen da. Nei, bare for man tenker at man kan fordømme folk med oss for det de gjør, men, ikke, men det må være handlingen liksom. Så det at noen føler en eller annen ting, noen får en følelse, det er på en måte at man kan tenke at man kan bedømme dem ut fra hva de gjør på grunnlag av dem, men bare det å føle det liksom. Hvis det på en måte var ingenting de kunne gjøre fra eller til for å ha den følelsen, liksom, så er det jo da vanskelig å si at de gjorde noe galt, fordi de trenger ikke ha gjort noe i det hele tatt. Så man tenker at moral handler om hva vi gjør. Så hvis den da ligger utenfor hva vi egentlig gjør. Så. Men det er klart, hvis man skal ha en sånn outrage på det samfunnet som skal ligge der, da, for å discourage, liksom, så klarer ikke den å være så fint følende og fint masket, liksom. Nei. Den bare brøler i det, på en måte, et eller annet vær i nærheten, liksom, er der. Og det er jo, man må jo være enig at det kan jo hende at det på en måte er måten å gjøre det på, men jeg tror jo at sånn har det jo vært mer og mer av tidligere. Og man har jo hatt steder hvor det har vært veldig sånn, hvor det har bare vært systematisk veldig overgrep mot barn. Og ikke minst også at mange barn, hvis dette skjer av noen de har en nær relasjon til, så er det jo slik at hvis et barn blir litt eldre og vet at vedkommende det er sånn, kommer til å bli liksom drept hvis jeg sier det. Da må jeg i hvert fall ikke si det. For det kan jo da på en måte bli en helt ekstrem ødeleggelse tilbake også da.
Ja. Så det er også et sånt problem med sånn ekstrem, ekstrem sånn, ja, lynchmob-mentalitet da. Og, men så er det dette med at en ting er jo å ha liksom en litt sånn, la oss kalle det en lynchmob-mentalitet på en måte mot, mot bare akkurat det, det å gjøre overgrep, men en annen ting kan jo være da å ha en lynchmentalitet mot folk som kjøper sånne, jeg vet ikke, dokker, ja. Seks dokker som ser ut som babyer, eller sånn animert barneporno, eller hva enn det heter, lo... Datagenerert barnepornografi, kaller man det. Ja, la oss kalle det det da. Noen snakker om man ikke bør snakke om ordet barnepornografi, men overgrepsbilder og slik ting, for ikke å legge ordet porno på deg. Men det funker jo ikke når det er datagenerert. Nei. Det er ikke overgrepsbilder. Mm. Det er overgrepssimuleringer, eventuelt, hvis man vil. Men ja, det er jo et... Samme hvilket ord man bruker da. Det er jo en... Seksualiserte fremstillinger av barn er jo en sånn ting man snakker om da. Og det er jo forbudt i Norge. Det er også i tilfelle dukker og tegnefilmer og selv fiksjon skrevet er forbudt i Norge. Og så er det sånn at hvis, la oss si da, altså nå var det mitt inntrykk som jeg tror du sier i artiklen også, at det er lite forskning, så det er liksom vanskelig å vite hva som faktisk er effekten. Altså for eksempel, hvis folk bruker disse dokkene da, eller datagenerer, hva ble vi enige om å kalle det da? Kaller det animert, kanskje det er animert, altså. Ja. Animert. Barneprogram, eller ja. La oss si at, empirien viser oss at dette fører til mindre overgrep, for eksempel. Ja, og det er jo en mulighet for. Mm. Jeg tenker jo egentlig på en måte, hvis du skal forby noe eller noe er straffbart, så ligger jo egentlig bevisbyrden på den siden at det er veldig, det skaper veldig mye kriminalitet. Mm. Så jeg tenker jo at ting bør jo, man bør ikke la det å eie noe være straffbart, med mindre man kan godtgjøre ganske tydelig for skaden som kommer av det, da. Og det er klart, det er jo veldig mye mer sannsynlig at de som eventuelt kjøper disse dukkene eller den animerte pornografien da, at de også er seksuelt tiltrukket mot barn. Det er jo mer sannsynlig. Ja, det er mer sannsynlig. Det er på en måte, ok, ja, de som driver sånn, de er, og det er helt riktig, det er de. Ja. Men du må jo spørre deg liksom, ok, men hva er alternativet her da? Og da er det spørsmålet, ok, fører dette til mer eller mindre? Så det er, fører det til at man på en måte eskalerer det, eller fører det til at man kan få et utløp for det? Og det, vi vet jo på en måte ikke helt da. Det er veldig vanskelig å si. Mm. Jeg lurer på om en del av reaksjonene på det også, ikke handler så mye om bedømmelsen av det, men handler om at man gjerne vil vise sin outrage. Ja. Altså, du har jo en slags virtue signaling der også. Ja, ja. Mm. For du skal vise at dette her skal du ikke ha noe av, på en måte. Og du skal på en måte vise at du er veldig tydelig på rett lag i denne situasjonen her, i hvert fall. Det må man jo være på rett lag. Mm. Og måte å vise, det er jo bare å liksom fordømme nord og ned alt som ligger i nærheten av det, liksom. Mm. Du, det så det er en sånn virtue signaling der også. Jeg tror det. Jeg tror det. Det er i hvert fall... Altså, hvis, altså, nå er jeg helt så lenge i filosofiske sirkler, så er jeg heldig med at man kan diskutere hva man vil. Men altså, hvis jeg prøver å liksom, diskutere noen av disse emnene med, la oss si, ja, folk som kanskje ikke er så interessert i filosofi eller etikk, så vil folk bli veldig aggressive ofte at man tar opp sånne ting. Folk vil til og med liksom, mistenkeliggjøre deg sånne ting, til og med. Men det kan være, jeg kan gi en veldig ubehagelig emosjonell reaksjon. Mm, ja, og det kan jeg jo skjønne også hvis du på en måte, jeg kan få litt sånn fnatt for sånn, ja, altså det å skjære meg blod og sånne ting, det kan jeg få litt sånn, det synes jeg kan være sånn ubehagelig å diskutere og snakke om. Mm. Så det er klart hvis noen kommer i en sosial setting og begynner å diskutere dette her, noen kirurger som begynner å snakke om hvordan de snittet alt her og blodet rant ut her, den fikk tørket opp igjen liksom, ja. Så hadde jo jeg vært litt sånn, jeg hadde ikke syntes det var veldig gøy. Nei, sant, det er kanskje bare meg som ikke har sosiale antenner. Men jeg skjønner jo på en måte at man har litt sånn, eller bare andre ting som er viktig å snakke om, altså barn som dør i krig, liksom. Mm. Miner som sprenger av bein, ja. Altså det er sånn, det er ikke alltid du har lyst til å ha det over middagsbordet, liksom. Nei, det er sant det. Så det er jo, ja. Men er du enig med meg i det generelle poenget da, om at, ja, det jeg tenker er det, at jeg tror at det å bare være pedofil, det er noe som bare bør destigmatisere ganske mye, da. Altså sånn som at, altså at, bare, altså, jeg kan ikke se hvorfor det ikke burde være sånn at noen kan på en måte være åpent om at ja, jeg ble dessverre pedofil, jeg gjør alt jeg kan for å ikke ekte ut på dette, og at den personen kan bli statsminister eller hva enn det måtte være, liksom, at ikke man, det er veldig viktig å liksom bare sette en mur, en vegg mellom
mellom å bli født med denne moralske uflaksen og å handle på det, mens i dag så er det som om de bare blandes. Hva med statsminister som er psykopat, men klarer å oppføre seg? Ja, altså det har vi, det er sikkert alle til nå. Man vil jo tenke, ja, det er sant. Man tenker jo at, jeg tror de klarer å oppføre seg, men det er spørsmålet, ok, man vil jo tenke at for en del, hvis du vet dette om noen, så vet du på en måte at de har lyst til å gjøre noe som hele tiden må kjempe mot, og det er veldig skadelig hvis de gjør det. Ja. Så det er jo sånn, vil du ha gi dem så mye makt, og det er jo sånn, altså, det er jo sånn, nei, det er ikke helt, jeg er ikke helt overbevist om det egentlig. Nei, det er godt poeng, det har du gjort. Så du vil jo på en måte, så jeg skjønner jo på en måte motstanden mot det også, ja. Men samtidig så tenker jeg at det er jo veldig, altså, jeg tror mange bare tenker at det hjelper jo ikke å gi pedofile, på å si, prøve å hjelpe dem å håndtere sin, liksom, sine seksuelle impulser, fordi de vil jo bare skade barn. Mm. Og da tar det en sånn demonisering på en måte, ikke sant, hvor man tar for gitt at de bare vil skade. Mm. Og det er klart, hvis man forteller noen at jeg er et monster hele tiden, så kanskje de tenker at da er jeg jo sikkert bare et monster, liksom. Mm. Som jeg også er litt sånn redd for, at man bare tenker at hvis pedofil så overgrep, liksom. Og det er ikke gitt. Det kan jo, så det, hvis man da kunne fått, det er jo da, det skjer jo da veldig sjelden, hvis man kunne fått en del av de som strever med det, til å faktisk snakke med psykiater, psykolog, finne en måte å håndtere dette her på, liksom, så hadde jo det vært bra. Mm. Vi vil jo at folk som bærer på tanker, følelser, inklinasjoner til å gjøre ting som ville være veldig skadelige, skal involvere helsepersonell, psykologer, psykiatere i det, og få hjelp til å håndtere det. Vi vil jo gjerne det. Mm. Så det er jo, så i utgangspunktet, så burde man jo da ha en åpning for det, men det er jo, ja, men det betyr jo ikke at det liksom skal, altså, man kan trekke et skille mellom, i en moralsk bedømmelse selvfølgelig, av, ok, hva har moral med å gjøre, handling, hva har ikke moral med å gjøre, du må likevel da se, kan være sannsynligheten, ikke sant, hvor mye vil kreve av den personen, for å kunne klare å gjøre det vedkommende kanskje fortsatt bør gjøre, ja. Og hvor lenge klarer du å overkjøre en sånn inklinasjon, og ikke minst kan du drive og rasjonalisere litt da, om at kanskje bare den ene gangen, kanskje slik, kanskje dette ikke er så farlig likevel, jeg tror veldig mange pedofile har et sånt insentiv også, til å tenke at dette er jo så fint for dem, så dette må jo bare være fint. Ja. Jeg tror det er ganske mange tenker at hvis de til og med har noen folk som fisker, liksom, tenker jeg, ja, den fisken vil ha en liten fight, liksom. Og det er sånn, den vil definitivt ikke ha en fight. Jeg er overbevist om at den ikke vil, den kjemper for livet, liksom. Den har ikke lyst til det. Men du har lyst til det. Så du driver og projiserer inn i den, at nå skal dere liksom ha en liten sånn bryt og håndbak, liksom. Ja, det er gøy for begge to, men det er ikke gøy for begge to. Men jeg ser på en måte litt av den samme kan være i tilfelle med pedofile, for eksempel, da. Ja, det er et godt poeng. Det er en sånn vittig South Park-episode fra gammelt av, som heter Nambla, som dere har sett det. Den der, hvor liksom joken er at de mikser opp to forskjellige foreninger. Et eller annet National Marlon Brando Lookalike Association med National Man Boy Love Association, eller sånt, så det er litt vittig, da. Men der har du, og der er det en sånn gruppe som går veldig for dette, som virkelig pride i sin pedofili, og faktisk bare prøver å legitimere det. Og det er noe som blir litt ekstremt, da. Men til og med også, hvis folk har et perspektiv hvor bare det vi skal på en måte legitimere, eller det stigmatisere, da, er å ha det som en legning, eller kink, eller hva enn man ville kalt det. Jeg vet ikke hva som er det beste ordet, egentlig. Så er det jo også en del, du har kanskje hørt folk har pratet om dette med liksom, pedofili i Pride, eller hva enn det måtte være. Det ser ut til å være noe som kanskje kan ha en del knock-on-effekt, som kanskje er litt negative. Det går du tenker. Jeg tenker for det første at skjevhet, på en måte, da, tenker jeg har med kjønn å gjøre. Det med kjønnet man selv er, og kjønnet man er tiltrukket av, hvordan man på en måte spiller rollen som et kjønn, da. Så det er på en måte en kjønnsting, pedofili er ikke en kjønnsting. Og det er også en grunn til at jeg er måte skeptisk også, til at, på en måte, altså, vil fetisjisme og sånne ting, har det noe, er det skjevt, på en måte? Eller polyamori, er det i seg selv skjevt, liksom? Det er litt sånn, jeg er ikke helt overbevist om at det i seg selv er skjevt, liksom. Ja. Du er kanskje skeptisk til dette med kinks at Pride også, eller? Altså, jeg tenker at kink i seg selv jeg tenker kink i seg kan være skjevt, men det betyr ikke at det er skjevt. Nei. Det er ikke sånn som homofili er skjevt. Det er på en måte den LHBT-biten, som jeg tenker at det er på en måte det skjeve. Og så har du selvfølgelig seksuelle minoriteter utover det. Så man tenker at okay, man kan ha en grunn til å arbeide for at seksuelle minoriteter skal kunne på en måte normalisere og leve i samfunnet, liksom. Men det er jo heller ikke å på en måte få privilegiene som de som ikke er, de som
og får en likebehandling med de som måtte være i en seksuell kjønnsmessig majoritet, liksom. Ja. Men det skal vi ikke gjøre med pedofili. Nei, nettopp. Det ingen grunn til det. Nei, nei. Og også, det som gjelder også med på en måte kink, BDSM, ting og slik også, er jo mer sånn, litt mer skeptisk til om, for det første handler jo da ikke rett om hvem, det handler om hva man eventuelt gjør seksuelt med noen. Mm. Det er jo en mer privat ting, for så vidt. Mm. Ikke en sånn, ikke av så stor samfunnsmessig art. Og det andre er jo også det å tillate, altså et lovverk som åpner veldig for, og det, jeg tenker jo, jeg har vel tenkt litt på dette, tenker jo at en del slik ting antagelig bør ha et forbud i lovverket, ellers vil det kunne være et skalkeskjul for voldsom mishandling i relasjoner, og si at ja, men det var jo slik, det var jo bare samtykkende, liksom. Mm. Så jeg tenker alvorlig vold mot noen bør uansett være straffbart. Mm. Og hvis noen vil gjøre det, samtykkende, så må de bare ha tilstrekkelig tillit til den andre at ingen går til politiet, liksom. Det er for skummelt å si at hvis du har en grunn til å tenke at det var samtykkende, så er det greit, liksom. Ja. Det kan vi ikke ha. Så jeg på en måte ikke... Ja, jeg tenker at det er ikke... En del av det henger på en måte med da, i det skjeve, altså den lære om kultur og slik ting, som ikke er... Som er på en måte et sånn seksuelt uttrykk, liksom. Mm. Og det er helt greit... Det er ikke noe imot at forstått kink finnes i Pride også, men det er på en måte... Eller at polyamori for den takk skyld gjør det. Men man kan ikke si at på en måte sånn kristent konservativt flerkoneri, liksom, i kraft av å være poly, er skjevt. Mm. For det er det definitivt ikke. Nei. Nei. Men la oss si... Kan vi også ta en liten pause snart? Jeg må ta en 5 minutter pause på et eller annet fint når det er et tidspunkt hvor det passer. Ja. Ja. Tenker du slå av streamen? Nei, ikke sammen med det. Jeg må gå og få meg litt mer å drikke, og jeg må tur på toalettet. Oh, ja, sånn ja, absolutt, liksom. Absolutt. Helt klart, jeg trenger også sikkert en dopause på et eller annet tidspunkt. Men tenker du nå, eller tenker du mer sånn at... Gjerne nå, da er vi jo et stykke igjen. Jeg skulle bare spørre deg om det, om hvis vi er på kant på slutten av oss, vi snakker om et tema nå, så kan vi fullføre det. Ja, det gjør vi, det gjør vi. Det er sikkert bare noen minutter på det, så kan det være fint å... Ja. Skal vi se hva det skulle si. Ja. Fordi noen gjør casen for, og nå tenkte jeg bare på kink i første omgang da, gjør casen for at kanskje at, at det er vel forskjellig syn med hva som er poenget av og til med Pride, men at det kanskje er en enighet om at det handler om en slags revaluering av foraktet seksualitet på en måte. Ikke sant? At det er noe med det det har å gjøre. Sånn at, og kanskje man kan gjøre en case for at kanskje det man gjerne ønsker å dekonstruere er denne veldig strenge skjev-streit-dikotomien. Og at ved å inkludere kinks, la oss si til og med, nå tenker jeg ikke, la oss si til og med at veldig, veldig streite kunne gått i paraden for sine kinks, at det kunne på en måte vært ført til at det man sender et budskap er at vi er alle på en eller annen måte. Skjønner du hva jeg sier? Det kan sikkert være fint det på en måte, men jeg tenker at det jeg tenker at Pride ganske grunnleggende handler om kjønnsnormer, og at det egentlig også er kjønns, det er egentlig litt sånn at jeg har bare diskutert mye med min samboer, Alexander, som er jeg har langt inne i dette, og tidligere leder i Skjev Ungdom, og neste leder i Skjev Ungdom, og har på en måte vært inne i alle sånne, så jeg diskuterer dette mye med ham da, og jeg har egentlig blitt sånn, tror jeg hadde litt det standpunktet før, om at det er en sånn feiring av seksuelt mangfold, liksom. Ja. Men det er på en måte en, det er en ganske sånn, og det er kanskje fint det på noen måter også, men det er jo likevel en sånn, ok, det handler om er på en måte det er et spørsmål om kjønn man selv har, og kjønn eller er, og kjønn man er tiltrukket av, hvordan man på en måte skal handle da, som en mann og som en kvinne. Eventuelt som noe midt imellom. Så det handler egentlig om et spørsmål om kjønn og kjønnsuttrykk. Det er et opprør mot kjønnsnormer. Kjønnsnormer vil da si at hvis du har det kjønnet, så må du handle på den måten. Ja. Det er galt å handle på en annen måte. Mm. Hvis du har det kjønnet, så må du handle sånn. Ja. Så det jeg tenker på Pride som sånn grunnleggende sett opprør mot kjønnsnormer. På en måte er jo også da, på å si, motstand mot homofili er jo også en sånn, på en måte en sånn opprettholdelse av kjønnsnormer på. Ja. Det er helt greit at noen har sex med menn. Men det skal ikke en del av en annen manns repertoar å ha sex med en mann. Det er en helt grei handling i seg selv, liksom. Også kvinner kan ha sex med menn, men det er på en måte en kjønnsføring som ligger der også, da. Mm. Så det er på en måte, jeg tenker at Pride har noe med kjønnsnormer å gjøre.
Og at hvis vi begynner å tenke da, at en, ok, det handler om... Heteronormativitet inni kjønnsnormer, et eller annet sted her, eller? Altså, heteronormativitet vil jo da si at man tenker at det er bedre om man gir privilegier eventuelt da, til det å på en måte, man sier, gjøre kjønn på den måten, at man er en seksuelt romantisk tiltrukket mot noen av det motsatt kjønn. Eller at heterofile bare oppfattes som en slags nøytral standard av noe slag, i stedet for å være... mer frekvent. Ja, at det på en måte i seg selv er bedre. At det hadde vært bedre om vi kunne være der. At alt i alt så ville det være på en måte en, kanskje en regrettable, men ja, noen er kanskje ikke heterofil, liksom. Vil det være heteronormativt. At man tenker at, ok, det, i utgangspunktet så vil det alltid være best om noen er heterofile. Som foreldre, eller som hva det skal være. Så vil det på en måte, det er alltid bedre om man kan være der. Det er litt sånn, det er skuffelse og problemer over for meg hvis noen er utenfor det, liksom. Da kan du være aksepterende for noe, men likevel være heteronormativ. Mm. Da går du ganske tydelig på kjønnsrollen, da sier du, ok, hvem er det menn skal være i relasjon med, hvem er det kvinner skal være i relasjon med. Ja. Jeg tenker så den, et opprør mot på en måte kjønnsnormer, ja. Det mener jeg ikke opprør mot kjønnsbasert, ja, eventuelt forskjellig. For kjønnsnorm er en tanke som sier, ok, du skal gjøre slik. Mm. Så fordi du er sånn, så må du gjøre sånn. Enten du har lyst til det, eller ikke, det er helt greit at de at, har korrelasjoner mellom handlinger og og kjønn, på biologisk kjønn, på noen måte, du kan godt ha det, men noen måte, du, det er også det er normer da, som ligger der. Nettopp. Om at hvis du er slik, så kan du ikke få lov å gjøre sånn. Ja, men det er, og det er jo på en måte det vi tenker, okay. Og det er sånn kan vi ikke holde på. Det er okay. Ikke greit, vi er mennesker på en måte. Det er ikke sånn at vi må dele befolkningen i to og tenke at jo, de og de, de må gjøre sånn og sånn. De må barbere underarmene sine. De andre, de må definitivt ikke gjøre det. Så det er sånn, da må du gjøre det. Men hvis du er mann, så kan du ha, må du liksom ha, da må du ha en bukseshorts som er som et sånn tøyhylster til hvert bein, liksom. Kvinne, og du har et sånn monohylster som dekker begge, liksom. Ja. Og det er jo bare sånn, ja, det er jo så langt hår, det må du ha å kvinne, liksom. Og det er jo bare tøys, virkelig. Og en ting er på en måte, du må jo gjerne få lov til å, det er sånn roleplaying game på en måte, da. Men som man kan godt ha hvis man har lyst til å gjøre det. Ja. Det er jo enforcement av det på andre. Og det tenker jeg, da går ting litt over stokk og seg. Ja. Det er et godt poeng, og den siste ting som jeg kanskje vil, og det kan du svare på også da, men bare siden vi var inne på dette med pedofili og ikke fikk avsluttet det, så er det kanskje også viktig å si at, eller mitt perspektiv er at det, i hvert fall det som hadde vært helt fryktelig med å involvere pedofili i det, er denne greia med at poenget er jo å, hvis poenget er å reevaluere, altså det blir, man plutselig, så hvis man da skal reevaluere noe man tenker er legitimt, og, noe, og deretter reevaluere noe man åpenbart ikke synes er legitimt, og aldri ville moralt sidestilt, så ødelegger det for hele Pride-bevegelsen. Det er i hvert fall sånn jeg ville... Men det blir vanskelig å stoppe liksom, det slippery slope hvis det skal på en måte være feiring av seksuelt mangfold. Ja, man hører noen, plutselig så... Man hører jo polyamorøse, noen vil ha på en måte relasjonsmangfold. Men jeg vil ikke ha relasjonsmangfold. Det er masse mishandlende relasjoner jeg ikke vil ha, liksom. Ja. Det er ikke bare relasjonsmangfold, altså jeg vil jo relasjoner som folk ønsker å inngå i og som er givende for dem, liksom. Ja. Det er fint. Det er helt bra. Men vi vil ikke bare ha mangfold, liksom. Vi vil heller ikke bare ha seksuelt mangfold. Voldtekt kunne jo også vært en del av seksuelt mangfold, liksom. Vi vil ikke ha det. Nei. Så jeg tenker at det er ikke en... Og du har på en måte problemer hvis du har litt... Hvis du på en måte tenker at pride og skjevhet handler om noe helt annet, mye annet enn kjønn også, da. Ja. Det handler om poly, det handler om fetisjisme, det handler om oppfølgelig, så er det liksom... Da har du et slags slippery slope-problem, da, på en måte. Altså, hva er det da? Er det bare seksuelt mangfold, liksom? Og det er jo en sånn, det kan godt hende, men jeg er ikke sikker på om, liksom, det er ikke så veldig tydelig, vi trenger et opprør, et tydelig opprør som tør å vise seg offentlig mot kjønnsnormer. Det har vi behov for. Det trenger vi. For de er brutale. Kjønnsnormer ser man ikke så godt hvis man bare passer inn med dem, liksom. Men hvis man er utenfor, så ser man dem veldig godt. Det er en brutal policing. Begge veier, både mot kvinner og menn, og de som eventuelt er ukategoriserbare. Det trenger vi. Men, og det kan godt hende at jeg er jo generelt sånn seksualliberal, men det er på en måte ikke, det er liksom et helt annet spørsmål, egentlig. Ja. Skal man nødvendigvis ha en større aksept for det? Skal barn lære om BDSM, skal de også kjøres med ting i skolen, liksom? Er det det? Jeg er ikke helt sikker på om de bør det. Kan vite at det finnes, men det er jo ikke en sånn, det er som ikke så, skal vi enhver som seksuell praksis da, inkludert høyrisikoting, for det, er det bare liksom ok, skal vi bare ha det i gata? Skal vi ha det synlig? Skal folk kunne leke med liksom,
nåler og kniver og slike ting liksom, offentlig der, skal vi kunne ha en tanke om at du kan banke opp noen på gata som kan se ut som det, men folk kan ikke gripe inn, fordi det kan bare, det, der kan jo bare være en del av en kink-ting. Jeg har ikke tenkt noe over hvor mange kinks som finnes. Så det fryktelig masse kinks som finnes, og den seksuelle verden til mennesker jo voldsom, men går til ytterdelen av kink, så det veldig, jeg mener at det, jeg skulle ikke si at jeg fordømmer det nødvendigvis, men det en sånn, det ikke bare en sånn, ja, jeg tror det viktig å være på en måte seksual-liberal og slik ting, uten å være alt for happy med å bare hoppe inn i et normvakuum heller. Ja. For det ønsker vi kanskje heller ikke. Ja, bra. Mm. Skal vi ta den pausen, eller? La oss ta en liten pause. Ja. Du kan bare ta to kapper. Nei, helt fint. Jeg ser jo at chatten har hatt noen spørsmål underveis, så jeg kan bare se hvilke jeg synes mest interessante av de. Skal vi se. Skal dere innom Moens liberalistiske bakgrunn, partier og sånn? Ja, jeg er jo en eks-liberalist. Ja, jeg også. Mm. Ja, ikke sant? Ja, jeg er en eks-liberalist. Det kan jeg si litt om, da. Ja, hvordan endrer du meningen på det? Ja, jeg endrer meningen på en litt sånn teoretisk måte, fordi jeg tenkte at noen mennesker har visse rettigheter. Mennesker har en rett til å på en måte bestemme over seg selv. Mm. Og så ble jeg også overbevist samtidig om at, ok, staten er grunnleggende sett en sånn tvingende aktør. Ja. Staten bruker tvang, det er et voldsmonopol. Mm. Så spørsmålet, skal staten gjøre eks, er egentlig spørsmålet, skal vi gjøre eks ved hjelp av tvang eller trusler om tvang? Mm, mm. Og så tenkte jeg at ok, men vi har jo en sånn rett til sånn selvråderett over oss selv på en måte, og vi kan, den stopper på en måte der andre har en tilsvarende rett på en måte, så vi kan bare bruke tvang eller vold hvis man vil, for å på en måte stoppe andres tvangs- eller voldsbruk. Så jeg hadde en sånn overbevisning med at ok, men da må du ha en sånn ganske sånn minimal stat egentlig, og så må bare vi må løse masse problemer fint, frivillig liksom, mens ja, vi bør på en måte ha en sånn nattvekterstat da. Var det noen spesielle hjertesaker forresten som fikk deg interessert? For min del så var det ruspolitikk som gjorde at jeg liksom også plasserte, så ble jeg liberalist via det på en måte. Nei, for meg var det nok mer sånn, mer på en måte liksom teoretisk på en måte. Mm. Den som på en måte fikk meg hukket på det på liberalisme var, som på mange, Ayn Rand. Ja. Som jeg også har skrevet litt om senere. Og som er en fascinerende filosof egentlig. Og som er en tenker at det har noen veldig positive og noen veldig egentlig negative sider. Det var gøy å diskutere henne også en gang. Men i alle fall, så hennes filosofi og tenkning rundt det var noe ganske sånn avgjørende for at jeg kanskje begynte å komme i retning av filosofi i det hele tatt, kanskje. Ja. For hun på en måte, hun er veldig, har en god del sånn filosofimetode som er ganske bra. Men da var det jo nettopp en sånn tanke om rettigheter, og så spør man seg selv, ok, du kan opprettholde rettigheter. Du kan på en måte ha et, ok, to artikler som heter Man's Rights, og noen heter The Nature of Government, som er det sentrale i hennes liksom, politiske filosofi. Da. Så jeg tenkte på dette, og så tenkte jeg, ja. Men etter hvert så begynte jeg å tenke, okay, men hvorfor skal vi ha rettigheter? Hva er disse rettighetene egentlig godt for? Mm. Og så begynte jeg ikke, er rettighetene mål i seg selv? Eller er de verktøy for noe annet? Ja. Mm. Og så begynte jeg å tenke at, okay, det kan være en verden med bare masse rettighetsopprettholdelse, liksom. Mm. Hvordan skal vi ha det? Så, jeg er ikke helt sikker på om det er så kjempeverdifullt, egentlig. Det ser mer ut som om disse er jo midler heller mot å skape et lykkelig samfunn, faktisk. Mm. Det er lykke vi skal ha, egentlig. Disse er sosiale midler mot lykke. Det er lykke vi egentlig skal ha. Mm. Og da tenkte jeg at, ok, ja, men jeg er fortsatt liberalist, egentlig da. Ok, men jeg har blitt en sånn grunnleggende sett, en konsekvensialistisk liberalist, i stedet for en deontologisk, egentlig da. Så jeg er på en måte en ex-deontolog, på en måte. Og så tenkte jeg da... Minner om hva min har vært, da. Og så kom jeg kan ligne på din tenkning, liksom. Mm. Ja, og så tenkte jeg at det var, ok, det er lykke, men likevel, for å kunne få et lykkelig samfunn, så må vi respektere, altså juridisk da, rettigheter, man får privat eiendomsrett, du må avtale frihet, og så videre, du må kunne, liksom, du må kunne ha, disponere en del ting, og inngå frivillig samkvem med andre mennesker, du må ha liberalismen likevel. Mm. Så kommer det spørsmålet, ok, men hvis vi kan få mer lykke av å avvike fra liberalisme, et litt sted, hva da? Ja. Og det er sånn at man må jo teoretisk mene at da skal man avvike fra liberalisme. Mm. Hvis det på en måte er lykke den egentlig skal ha, da. Og da kan man spørre seg, ja, kan man hardnakket si at ja, men det er sånn, verden er sånn, at de to tingene kan ikke komme fra hverandre. Mm. Det kan man mene. At det de på en måte automatisk følger.
At du på en måte mest lykke, det får du bare følge liberalisme. Men hvordan skal vi vite det? Det jo bare et empirisk postulat, egentlig, da. Det mange mulige verdener hvor det ikke skjer. Altså, av mulige verdener så det du kan lage mange hvor det ikke skjer. Så det spørsmålet, ja, hva når vi da kommer fra hverandre? Så begynner man å se på, kanskje etter tilfra, ok, men det et empirisk spørsmål. Og så ser du at, ok, men staten må jo gjøre en del ting, må internalisere negative eksternaliteter, for eksempel. Den må gjøre en del slike ting. Kanskje du bør omfordele velstand, i noen grad, fordi så det veldig ting, altså, velstand har jo synkende grensenytte. Fallende grensenytte, slik at noen som har veldig lite, har mye mer behov for det. Mye mer utility at noen som har lite av det, kan bruke det, at noen som har veldig mye, bruker det. Hvis du på en måte da disincentiverer investeringen, så kan det være dumt, men alt i alt, du kan ha mange tilfeller hvor du bør omfordele. Og plutselig da, så driver jeg bare og beveger meg til venstre da. Litt og litt og litt og litt til venstre. Litt og litt og litt, ja. Og så er det sånn at det blir litt sånn på økonomiske spørsmål da, og den slags ting, litt mer en type liksom sosial-liberal kanskje, eller en type sosial-demokrat muligens. Jeg vet ikke helt nøyaktig hvor jeg står. Jeg tenker omfordeling et stort gode, men jeg er jo på en måte, tenker jo at det viktig med en type personlig frihet og slik ting, men tenker, det veldig rart at vi har på høyre-venstre-aksen i Norge, tenker vi at hvis du på høyresiden, så er du mot at staten skal blande seg inn i markeder, og drive, men du vil også ikke ha så mye omfordeling. Er du på venstresiden, vil du ha en stor stat som gjør veldig mye, og du vil ha mye omfordeling. Men de tingene trenger jo ikke egentlig henge så mye sammen, man kan jo ha mye omfordeling, så mye man bare kan i hvert fall da. Men likevel ikke at staten skal subsidiere bønder, og den skal drive skoler, og den skal gjøre alt mulig. Du kan jo ha omfordeling av velstand, men likevel ikke en veldig stor stat. Det en ting, altså tror jeg i tillegg så er det dette med så, for min del altså med tanke på rettighet, altså kan man også stille litt sånn spørsmål til denne rettigheten til eksterne ting, som om denne sånn eiendomsretten her er like viktig som alle de andre rettighetene. Det er jo også et interessant spørsmål oppi alt dette her da, som om på en måte jeg kan eie atomer ute i verden, det er like mye som jeg kan eie meg selv. Hvis jeg eier meg selv i det hele tatt, da, det er jo en annen diskusjon. Men det var jo utilitarisme for min del også, som gjorde at jeg gikk bort fra... Jeg var i FPU før, jeg tror du også var i FPU før, er ikke det riktig? Det var jeg. Ja. Det var utilitarisme som gjorde at jeg endret meg, og liksom, etter hvert ble jeg interessert i Rawls, da, som på mange måter har en sånn... mer eller mindre en ren liberalisme på alle andre friheter enn eiendomsrett, da. Og så er han en slags utilitarist på eiendomsrett, ville jeg sagt, da, altså bare for å oversette det litt, liksom bare hvor akkurat dette med fordeling av primærgoder, det er noe som må begrunnes med tanke på hvor bra verden det skaper. Men på toppen av dette så må vi ha liksom ytringsfrihet, tankefrihet og så videre, disse fundamentale. Hva tenker du om det? Man tenker først at en litt sånn Ayn Rand-posisjon på det, er jo at dette egentlig også handler om rådrett over tingene du eier og har. Ja. Altså du skal ha rådrett over liksom bøkene du skriver, du kan trykkpressen du har eller leier, den har du rådrett over, så ytringsfrihet er på en måte ligger litt i eiendomsrett det også. Og veldig, du kan, religionsfrihet er jo å kunne bruke tingene du eier til religiøse formål, hvis du vil. Ja. Så sånn som hun, Ayn Rand, vil si det, så er det på en måte veldig vanskelig å kunne ha en rett til noe av det andre, hvis du ikke har en eiendomsrett. Ja. For det handler egentlig bare om hva du skal kunne gjøre med disse tingene, med din egen kropp, liksom. Da, så du kan ikke, på en måte, du må ha en eller annen sånn substans som du kan gjøre ting med, da. Og den du på en måte har en rådrett over. Og jeg er med på det, den delvis. Altså. Jeg tenker det, og jeg, for meg er det bare blitt et mye mer sånn pragmatisk hensyn, egentlig. Da. Altså, hva er det vi egentlig må ha? Nettopp, ja. Og da kan man ikke bare teoretisere seg frem til det heller. Den kan ha en absolutt ytringsfrihet, for eksempel, da. Og det er en sånn, ja, det er vanskelig å si at den skal være sånn, at vi bare kan teoretisere oss frem til hvor grensen for den skal være. Når går den over til å i praksis være en trussel? Hva med eventuelt, på å si, hemmelighetslagte dokumenter som eventuelt staten måtte ha, kan man kommunisere dem? Kan man rope brann hvis man er i kinosal, liksom? Er det lov? Hvis det er lov å rope brann på fotballstadion, hvorfor er det ikke lov på en kinosal? Men ytringer er litt andre ting enn det. De er handlinger de også. Eller si å gå i en bank og si at dette er et ran. Er det en ytring? Altså, er det ytringsfriheten? Altså, hvor legger du grensene for dette her? Skal du kunne si hva som helst? Altså, det er veldig vanskelig å liksom si at den ene tingen... Altså, det er jo en liksom grunnleggende innsikt at ta av uttalser og handlinger.
ikke er helt separate ting. Det er man snakker om talehandlinger innenfor filosofi. Det er en type handling det også. Du gjør noe med ord. Det er også å intervenere i verden og gjøre en ting. Og som på en måte er bare en handling utført av stemmebåndene våre, da, på en måte. Mm. Og tenke at innenfor den rammen så skal du kunne på en måte gjøre absolutt hva som helst. Og på de andre så kan du ikke det. Mm. Så får du, og jeg tror også du finner aldri en sånn prinsipiell løsning på det. Mm. Hvor du tenker at jo, jeg eier denne tingen. Mm. Men går det an å snakke til deg da, for da rører jo jeg på dine trommehinner egentlig da, uten ditt samtykke på forhånd. Og det er sånn, kunne jeg gjøre det? Og så kan jeg, og hvis du skal på en måte tenke at jo noen, du har sånne, disse absolutte tingene, så jeg tror ikke det finnes noen svar du kan finne der da. Nei, ikke det. Det er blitt et mye mer pragmatisk spørsmål, og da blir jo også på en måte politisk filosofi ikke fullt så spennende. Nei. Fordi det blir mer sånn at det kommer an på. Ja. Det, i noen tilfeller så kan du si at har du prinsipielle anliggende, og det er ganske viktig å... du kan ha ting som er ganske viktige, om forutsigbarhet og slik ting. Men likevel, altså, jeg tenker jo at veldig mye av det ble bare et mye mer vanskelig spørsmål. Etter hvert som jeg bare ikke lenger var en deontolog. Mm. Ja, det er meningen. Jeg er stort sett skeptisk til veldig sånn strenge ideologer uansett, egentlig. Du har alle disse som sier skatt er tyveri, og så har du liksom ML-ere som sier eiendom er tyveri, og ja, det spørs hvor langt vi kommer med sånne veldig klare... Ja, hva som du mener hvis du er på total, på en måte, type kapitalisme der da, så er det jo sånn, ok, hvis du har på en måte rett til å inngå de kontraktene du vil og slik da, men er det sånn at hvis noen på en måte har falt ned i en brønn liksom, og du går forbi og de roper om du skal kaste ned taustigen til dem, liksom. Ja. Og så sier du, jeg kan gjøre det, det er 40 millioner kroner, så gjør jeg det. Har jeg båndopptaker her, så jeg kan ta opp lyd for å få avtalen bekreftet, liksom. Mm. Skal du kunne gjøre det? Ja. Skal vedkommende være liksom en gjeldslav til deg resten av livet på grunn av det? Mm. Skal vi, og da kan man tenke, ja, men det er et ekstremt tilfelle. Men du har ganske mange tilfeller egentlig ellers også, hvor du kan ha ganske brutale nødsituasjoner som skjer. Du kan ha noen som bare er veldig presset av uheldigheter rundt seg, som man da selvfølgelig kan utnytte på det mest brutale man kan, da. Skal man gjøre det? Og jeg tenker at det å tenke at man på en måte har rett til penger, som en sånn, det slags ting man får en eiendomsrett over, da, det er jo på en måte litt sånn å underspille hva penger egentlig er også. Fordi penger er jo ikke en sånn, på sin naturkraft, på en måte, de er på en måte en slags sånn tilgodelapper på andres arbeid. Mm. Det er en type sånn sosial, på å si, lokkemiddel, på en måte. Ja. Som vi på en måte bruker på hverandre. Det er en grunnleggende sett, en sosial ting. Ja, det er det. Og det å tenke at du har en sånn... Du vil si eiendom også, jeg. Ja, det kan man godt tenke. Entreprenør og eiendom er liksom sosiale objekter. Ja, eiendom er det som på en måte du er anerkjent av det på sitt kollektiv som du er en del av i hvert fall, da. Ja, det er sånn jeg ser det i hvert fall. Som ikke din anerkjent som kan bruke en del ting. Men jeg vil jo tenke at det finnes jo likevel en moral sannhet som sier at vi bør nok ha eiendomsrett på en god del ting. Det er fint, det er nok, vi må ha det slik at du kan rå over dine ting, og ingen kan komme og ta dem. Da må det komme en sterkere person og ta det tilbake igjen, liksom. Så du må ha en del eiendomsrettigheter. Jo, det er enig. Så det finnes fakta om eiendomsrettigheter, i den forstand det finnes fakta om hva slags stat og samfunn vi trenger, for å kunne få samfunnet vårt til å kunne fungere på en bra måte. Ja, det finnes veldig, det fakta om. Men vi er på en måte... Veldig enige her, tror jeg. Ikke sant? Ja, det... Det blir et sånn utilitaristisk svar da, eller? Ja, det blir veldig utilitaristisk. Skal jeg ta en kopp kaffe til deg også? Gjerne, gjerne. Ja. Det er høyere når jeg finner de standard norske kjøkken her også, så de er nok over vasken. Jeg klarer meg lenge med en kopp nå. Ja, da ble det den. Fikk du en litt mindre kopp da. Det er greit, da ser jeg litt større ut på kameraet. Ja, det er bra. Ok, så dette med rus og sånn, dette må vi jo...
må vi jo komme inn på. Jeg husker jeg hadde en sånn kommentar i Unikum, som er studentavisa i Agder, som jeg var redaktør for en liten stund, som het, jeg tror det var artiklen, kommentaren het noe som rusreformen hvis jeg var diktator. Det er litt i det, ikke jeg, men det er sånn forskjellige rusmidler, hva jeg tenkte, liksom, hva er skadevirkningen her, hva ser ut til å være positivt. Og uten at jeg kan huske nøyaktig, jeg tror faktisk jeg endte opp med å si, at LSD og fleinsopp burde være momsfritt, bare på grunn av hvor bra det er. Jeg vet ikke hva du tenker om alt dette. Ja, et argument som jeg har brukt litt i noen diskusjoner om rus, ja. Der er jo at vi har jo en diskusjon om rus, hvor vi tenker at på en side så har du legalisering, på den andre siden så har du på en måte kriminalisering. Ja. Og det er på en måte ytterpunkten i debatten. Men det er jo en litt sånn, det er ikke en helt presis måte å se det på. Fordi hvis du tenker av mulige på en måte policy-ting, så har du på en måte, altså en legalisering betyr bare at det er tillatt, og at det er regulert på en eller annen måte, eller at det er mulig å bruke det. Mm. Men det motsatte av forbud, er jo påbud. Ja. Ja. Alle må ta. Ja, så dødsstraff for ikke å ta. Dødsstraff for ikke å ta. Det er det spennende argument. Og det er jo motsatsen til dødsstraff for å ta. Skal lage et Sims-univers en gang, og så gjør det dødsstraff for ikke ta dop, og så se hva som skjer. Ja, så man må jo tenke, ok, hva er på en måte rommet vi har da? For en god del ting, så tenker vi at ok, vi må lage en regulering av det, og da er jo da må vi også forstå at bare en nøytral legalisering av rusmidler også er, det er ikke egentlig en veldig et veldig radikalt syn. Det er egentlig på en måte et moderat syn. Altså du kunne hatt sånne heftige kampanjer for, men samtidig, det er ikke alle, legalisering er på en måte en sånn gigantisk kategori, for hva, det betyr bare at det er rettslig regulert på en eller annen måte, men på hvilken måte? Altså atomkraft er rettslig regulert på en måte. Ja. Men det er ikke spesielt tilgjengelig for de fleste av oss. Nei, det er ikke på rim i hvert fall siste gang jeg var der. Ikke sant? Og du kan antageligvis, jeg tror vi har veldig gode grunner på en del rusmidler om at vi ikke bør selge dem på rim i. Mm. Og at det egentlig er et problem også at det er grenser for hvor gode vi mennesker er på å navigere det å kunne få en kortsiktig belønning, ja, på bekostning av en langsiktig unytte. Ja. Det er vi generelt ikke veldig gode på. Nei, det er sant. Og da er spørsmålet, ok, du kan selvfølgelig ha en sånn der overmenneske teori om mennesker, at vi klarer det, vi er så autonome, så. Ja. Men vi er jo ikke det. Vi er jo fulle av biaser. Ja. Det er spørsmålet, hva kan vi gjøre da? Ja. Og da må man jo holde det unna på en eller annen måte, mennesker, og det er jo en sånn, det er jo heller ikke sånn ekstremt sånn rusliberal på en måte. Ja. Men jeg tenker også at det er jo slik at man må spørre seg, er disse, altså hvordan er det du skal regulere på en måte kjemikalier som kan på en måte endre bevisstheten vår da? Ja. Og der nå har vi jo legemidler som vi jo snakker om, som jo også er at det er ikke noe klart skille mellom disse. Nei. Vi har en veldig sånn underlig på en måte å tenke på det på. Alkohol er jo inne, ikke sant? Samme ting. Ja, noe av det mest skadelige. Her er det jo kaffe. Ja, ikke sant? Det er jo sånn, jeg vet ikke om det offisielt sett kalles et rusmiddel, men det er jo ikke noe tvil om at det er en grunn til at vi drikker det, liksom. Det er en stimulant. Ja. Mm. Ja. Og det spennende, jeg kan jo nesten altså, med få inntrykk av at hvis det er flytende, så er det ikke et rusmiddel. På en måte. Ja, ja. men det er det jo ikke. Det er jo, jeg tror vi bør tenke litt mindre sånn kategorisk om, ok, du har på en måte kaffe og den slags type ting, som vi jo selvfølgelig har maskiner for å lage overalt og sånne ting, som er et utrolig vanedannende stoff også. Kaffe er et veldig vanedannende stoff. Mm. Langt mer enn for eksempel LSD og sånt. Ja, men LSD er jo et litt skummelt rusmiddel også, på en del måter, og flens opp et skummelt rusmiddel på en del måter. Mm. Og til minst, altså kokain, metamfetamin, disse er jo liksom, de er jo litt skumle rusmidler. Mm. Og da bør vi i hvert fall trekke oss litt tilbake og tenke, ok, hva er måten vi kan bruke disse på en god måte da? Mm. Og per i dag så har vi jo en sånn litt sånn, jeg synes vi er litt spesielle på en del ting, ved at altså kaffe er så åpenbart greit, alkohol er så åpenbart greit, selv om det er ganske crazy rusmiddel det også. Det er jo det farligste jeg har tatt. Så. Ja, noen sier på en måte at alkohol er så forferdelig farlig, og det er jo, en av de farlige tingene med alkohol er jo at det i motsetning til de aller fleste andre rusmidler, kommer sammen med masse kalorier, sammen med rusen. Ja. Og det gjør jo ikke så mange andre rusmidler. Nei. Altså det er på en måte, øl er jo sånn flytende brød på en måte. Så det er jo en sånn, det kommer på en måte, altså sukkeralkoholen og korn og sånn rundt da,
som jo er det, som jo også er et folkehelsespørsmål egentlig da. Men det er ikke slik at alkohol er et, altså det har jo sin bruksområde det også, filter også, men, ja. men det er jo, jeg tror kanskje man har tanke om at rus er sånn, utenfor det er en ting. Ja, men det, folk tenker jo som det er en sånn boks, narkotika er liksom et begrep som man bare setter alt mulig inn i. Ja. Og så er det en av grunnen så er det bare ikke alkohol i den boksen. Nei. Og så prater man om det som om narkotika betyr noe mer enn ulovlige rusmidler. Som om det er liksom noe karaktermessig som definerer alle det her, men det er jo ikke det. Jeg skulle være noe narko, så er jo gresk betyr søvn. Mm. Så man kunne jo snakke om at narkotika er downers. Og da er jo alkohol med. Ja. Mm. Og det er spennende mange av de tingene, altså mange av de andre de rusmidlene som man har på narkotikalisten, så har man jo en medisinsk bruk av. Det er jo en, vet man ikke, inkludert opiater og slike ting. Mm. Men det er jo spennende at det er jo ikke noen medisinsk bruk av alkohol, annet enn å drepe mikroorganismer. Ja. Det er det eneste bruken vi gjør av den. Den er til drap, masse drap av mikroorganismer. Det er det eneste vi bruker alkohol til i medisinen, liksom. Og, så alkohol er jo ganske heftig, men vi må jo, man må jo ta for gitt at vi blir ikke kvitt alkohol med det første. Så ja. Vi må, enhver rusregulering må ta høyde for det. Mm. Vi kan ikke være bare helt utopisk og bare begynne helt på nytt. Så for eksempel legalisering av GHB for eksempel da, er antagelig ganske farlig. For det er veldig farlig sammen med alkohol. Ah. Og har du ting som er farlig sammen med alkohol, så er det trouble. Og, men det er jo spennende hvordan vi på en måte, la oss si på en måte, amfetamin for eksempel da. Det er jo noe vi gir massevis for at barn skal klare å takle skolehverdagen sin. Enten amfetamin direkte, eller ritalin, ja. Som jo er veldig amfetamin-lignende, men også direkte amfetamin bruker man også, kan man også få som ADHD-medisin i Norge. Mm. Og det er jo på en måte, det bruker vi mye. Og samtidig er det andre som også bruker dette for å klare å holde konsentrasjon, som blir puttet i fengsel for det. Så vi har på en måte en sånn, barn kan få amfetamin for å klare å utholde det hjelpetiltaket som staten egentlig laget for å hjelpe dem. Mm. Og det er ikke weird. Nei. Det er veldig weird, synes jeg. Det er veldig weird. Mm. Det er veldig, veldig weird at det skal være nødvendig. For det kommer veldig an på kontekstuelle forhold, liksom. Mens at voksne mennesker ikke skal kunne på en måte bruke et sånt stoff, da. Som er litt sånn, ja, ok, det er mer enn kaffe, men likevel. Er det på en måte innenfor hva voksne bør kunne gjøre? Og jeg tenker, vi kan jo tatovere hele kroppen, og vi kan hoppe i strikk, og vi kan hoppe i fallskjerm, og vi kan drive med kampsport, og vi kan fjellklatre, altså det er veldig mye vi kan gjøre. Og da er det også veldig rart at vi er så fryktelig paternalistiske akkurat på dette. Mm. Så det måtte eventuelt da være grunnen, da, som kanskje kan være grunnen av amfetamin, da, at det på en måte, at det gir, altså en ting er noen stoffer som kan gi, altså en psykose og vold og slik ting, som alkohol også kan gjøre. Alkoholutløst psykose er et ganske stort fenomen. Ja, ja. Men vi må på en måte spørre oss, ok, hvor stor er faren da? Ja. For det, og jeg tenker at det at folk har tilgang til en del rusmidler, som kanskje ikke er, som kan være rekreasjonelle i en, kanskje vi bare skal være for medisin for sykdommer. Du kan også ha resepter for bruk av ting som det kan være farlig å ikke ha en kontrollert bruk av. Nei, ok. Ja. Den er bare disconnectet i 2 sekunder. Skal vi se. Hva var det siste du sa? Stream bare disconnectet. Jeg sa at jeg er en av de som vi har vært tilgjengelig av en egentlig enhancement, da. Mener at vi trenger, det er ikke bare for at vi kan bruke kjemikalier og medisiner for å kurere sykdom og få den tilbake til baseline. Vi kan også noen ganger løfte oss på å si over det. Ja, det kan være helt greit å gjøre det. Men hvis det er risiko knyttet til det, så kan det være grunn til å ha det via en reseptordning, for eksempel. Eller et eller annet i den duren der, da. Slik at man får en form for kontroll på mengde, kanskje. Man kan få en oppfølging på en eller annen måte. Journalføring, kanskje, hvis man trenger det. Altså, jeg tror jo på en regulering av det. Jeg tror ikke på et sånt fritt salg av det. Men det er klart, i det du da har restriksjoner på salg, så får du et svart marked i tillegg. Det får du jo. Du kan ikke ha fritt salg av alt på... Du kan ikke ha fritt salg av alle legemidler. Nei. Definitivt ikke ha det på... Altså antibiotika, for eksempel. En enorm resistens på det er kjempefarlig. Du kan ikke ha fritt salg heller av for eksempel benzodiazepiner. Nei. Du kan dessverre ikke ha det. Det har ikke gått kjempebra en måned, men det hadde ikke gått bra etter det. Det har vært veldig skummelt. Så vi må på en eller annen måte hindre tilgang. Og da må du hindre profitt
full tilgjengeliggjøring. Ja. Da må du knytte onder til, til profitt full tilgjengeliggjøring. Ja. Så jeg tror ikke vi kommer helt ut av å tenke at nei, vi må bare, vi må, du kan jo tenke at du skal ha en full avkriminalisering ja. Av, av bruk. Rosa heroin på rime på en måte. Ja, det verste er jo at heroin eller mye opiater slik er jo fryktelig billig å lage også. Mm. Hvis man bare gjør det, ja. Kan man lage det veldig billig. Ikke helt som sukker kanskje, men det ikke en sånn kjempe. Det ville ikke, vil ikke begrenset spesielt mye. Nei. Annet enn altså hvis man bare hadde hatt et helt fritt salg av det. Men det er jo spennende. Staten, vi ønsker jo på en måte å få hverandre til å gjøre gode ting. Ja. Vi ønsker å få alle andre til å gjøre samfunnsnyttige ting. Og det klart, hvis det vi på en måte trekker på den nytelsen da, så er det jo skummelt med et sånt system som bare hijacker dette. Ja. Sånn at folk bare kan, altså du kan få dette eselet til å på en måte gå fremover da, mot denne gullroten. Mm. Hvis den bare har sånn evig supply av gullrot på egen hånd liksom, så gidder ikke den å gjøre noe. Ja, topp. Mm. Og det er litt sånn brutalt å tenke at ok, men skal vi lure hverandre da, til å liksom, liksom holde samfunnet i gang? Men, vi, men det er jo litt sånn, vi må jo kanskje gjøre det da, rett utilitaristisk også. Mm. Noen må ha hjelp, liksom. Vi må ha noen som produserer mat, vi må gjøre en del ting, liksom. Mm. Så ved å ha en sånn kortslutning av hele reward-systemet vårt, da, så tror jeg det er ganske sånn, det tror jeg er ganske pasifiserende. Og vi kan ikke bare, alle kan ikke bare gjøre det. Da tror jeg vi kollapser. Mm. Så, og det er farer ved det, genuine farer ved det. Ja. Så jeg tenker vi må, jeg er ikke helt sikker da, jeg var nok mer rusliberal, tror jeg, for kanskje sånn, hvis jeg spurte meg for 5 år siden, liksom. Ja. Jeg tenkte at, at liksom, ja, det, det må vi ha full legalisering av. Men så kommer man til, ok, men legalisering betyr bare lov, altså rettsliggjøring på en måte da. Ja. Men hva ja. Betyr det? Altså det er jo en sånn, ok, du, noen skal kunne få, kunne ha det hos seg, eller bruke det, et eller annet sted i Norge, til et eller annet formål godkjent av noen. Mm. Det er en utrolig åpen kategori da, av hva det er. Det er og det er spørsmålet, hva skal den da være? Ja, det er viktig å komme, som du er inne på der, å komme unna at det er liksom, ja, det er, det er to alternativer, enten så er det liksom heroin på Rimi med masse forskjellige farger og for å prøve å appellere til ungdommen, eller så er det bare å ja, overlate det til det kriminelle markedet, som også er et valg. Folk behandler det dessverre som ikke det er et valg i det hele tatt, man bare, da vil vi bare prøve å skyve det bort, men det er jo også det å ikke gjøre noe er jo et valg som fører til veldig, veldig mange uheldige konsekvenser. Og kriminalisering er jo å gi kriminelle monopolmakt. Ja. Så det er noe å se kriminalisering på. Så det er noe med skreddersyde da, i forhold til de forskjellige rusmidlene. Hva tenker du om sånne ting som kokain og molly og sånn? Det kan være at ikke det er riktig å sette de i samme kategori. Det var kanskje noe jeg tror jeg konkluderte med at man kanskje... Jeg tror kanskje at jeg vil trekke tilbake det jeg sa der, men jeg tror jeg konkluderte med at det burde man bare selge over disken på byen, for eksempel. Jeg er ganske skeptisk til kokain, mm. på grunn av egentlig ganske sånn antisosial atferd som en del har med kokain, mm, mm. Som kan, som også at det skaper ganske mye trøbbel også, mm. med en altså, grensløshet og en veldig egocentrisme på en måte. Plutselig har du masse Donald Trumps rundt deg, basically. Han er jo på en måte til sånn kokain i, på ja. to ben på en måte. Mm, mm. Og, mens MDMA er jo veldig, altså Molly da, det er jo et veldig annerledes rusmiddel mm. enn kokain. Og jeg er nok mindre skeptisk til at MDMA skulle være tillatt, men det er også et rusmiddel som ser ut til å gi en del skader over tid, hvis man bruker det mye. Mm. Og det er et spørsmål, klarer folk å bruke det lite? Klarer de å bruke det 2-3 ganger i året liksom? Kommer det til å gå? Jeg sånn, har jeg tiltro til at det kommer til å funke? Og jeg er ikke veldig stor tiltro til det. Nei. Vi har jo på en måte, det er det som er problemet hvis du på en måte ja. Ikke tror helt på at folk er så rasjonelle. Du kan jo tenke liberalistisk da, mm, og en ting som gjelder, ja, men de har rett til det. Så er det jo, da er det jo veldig enkelt. Da har du ikke noe å si egentlig, vi trenger ikke engang å studere det, for de har rett til det. Så vi har funnet ut allerede. Mm. Men hvis du skal prøve å skape en god fremtid da, som er jo da betydelig vanskeligere, mm. så er det sånn, ok, hva har vi grunn til å tro da, folk vil kunne klare å navigere da, og kunne få gode ruta og ikke så mange andre ruta av liksom. Mm. Og jeg tror nok det finnes en både av psykedeliske stoffer og MDMA, ketamin, en del forskjellige stoffer, tror jeg det finnes en bruk av det som jeg tror kunne vært positiv. Det kunne gitt ja. Folk glede, og det gleder meg bra. Så hvis du kan ha glede uten store omkostninger, så er det fint. Men samtidig så tror jeg at det er liksom, det er ikke sånn, og jeg tror nok kanskje at vi burde ha en avkriminalisering av, altså til bruk og besittelse til eget bruk.
kanskje av alt. Mm. Men det også spennende da, så hvor går grensen mellom et rusmiddel og gift, for eksempel da? Ja. Så du kan jo ikke ha alle giftstoffer liksom liggende hjemme. Så du, det kan du i hvert fall ikke ha. Du må jo ha en sånn, så, noen ting. Mm. Men hvis du på en måte, ja, det ikke, altså LSD for eksempel da, det jo hvis du kan ha det som et sånt renstoff, det jo et kjempestert stoff. Fordi altså, du trenger bare å få mikrogram for det. Mm. For å få en rustripp. Så vi vil ikke at noen skal helle det i Maridalsvannet som er drikkevannsilen til Oslo, liksom. Så det helt en bøtte med LSD i drikkevannet i Oslo, så hadde jo hele Oslo trippet, liksom. Det var litt annet da. Og det er en... Det har vært spennende. Ja. Men det er jo en sånn... Det hadde unektelig vært spennende, men det er ikke sikkert det hadde vært så bra. Nei. Det hadde vært spennende. Men det er sånn ikke hvor tilgjengelig skal det være, liksom. Det er jo noe du kan jo få sette andre i en forferdelig... En tilstand de ikke kommer ut av, som kan være virkelig traumatiserende for andre mennesker. Skal du på en måte bare lett kunne bare putte folk i en sånn situasjon? Skal du kunne ha det bare så lett tilgjengelig, liksom? Det er jo et maktverktøy i så fall det også. Og hva, ikke minst, det er jo et stoff, det er jo et, også stoff som kan brukes til litt sånn hjernevask, ser det ut til, av, altså ved å bare være en ting som gir en ekstrem overbevisende kanskje om en del ting, hvis du utsettes for det på en litt sånn riktig måte der og da. Så jeg tror man må være åpen for at jeg tror psykedelika og MDMA kan ha store positive sider, men jeg er på en måte også litt sånn redd for at det kanskje kan brukes på ganske... Altså, rusmidler er veldig heftige verktøy. Mm. Det er ikke bare onde liksom, eller fæle, men de er faktisk ganske... Du burde tenke på rusmidler som teknologier. Mm. Ja. Det er de faktisk. Ja, ja, ja. De er på en måte... Og vi bør skjønne at... En ting jeg ikke tror folk skjønner i diskusjonen om rus, i hvert fall de som er... på den veldig, veldig antirus-siden, er at det handler ikke om kjemikalier, og det handler ikke om alt det man kan lese, men det handler om følelser. Rusmidler gir følelser. Det narkomanen forsøker å komme seg til, eller komme seg vekk fra, er en viss følelse. Ja. En dyp sorg, en smerte, et forferdelig traume, et eller annet. Da. Det handler om deres følelse av verden. Og jeg tror veldig mange av oss som ikke er narkomaner går rundt i Oslo, hadde kollapset totalt hvis vi hadde hatt en langt mildere smerte enn hva mange i den gjengen der sånn har. Vi hadde vært minst like desperate etter å kunne få fri fra den en liten stund med heroin som de er per i dag. Og det tror jeg ikke folk skjønner. Nei, de tenker en sånn demonisering av at de vil ha dette stoffet som liksom er. Men det handler faktisk om følelser, og det handler ikke om falske følelser heller. De følelsene er fullstendig reelle for de som har dem. Mm. Og jeg tror ikke det finnes falsk og ikke falsk smerte, liksom. Mm. Det er hvis noen bare hyrer og smerte kan si at nei, men den er falsk. Det er sånn at ja, det, jeg tror ikke det hjelper, liksom. Jeg tror ikke det finnes falske smerter. Nei. Eller falske nykelser heller. Jeg tror ikke det er sånn, du tror nei. At det er kjempegodt, men det er egentlig ikke det. Nei, altså, du kan ta feil om at er den egentlig en elefant, ser, men det er ikke det. Men altså, at det føles veldig godt. Ja. Det er sånn at du kan ikke ta feil om det. Nei, jeg vet ikke som at om du ser en elefant eller ikke, så virker det i hvert fall som du gjør. Det virker det i hvert fall som du ser en elefant, og det ikke kan heller ikke ta feil om. Så det er litt sånn. Det er ikke sånn at det bare ser ut som om det ser ut som en elefant. Men med tanke på dette med positive effekter, som det ser ut til å være, fordi at man hører den her Emma Sofia, som er den... organisasjonen som ønsker vel i hvert fall å bruke MDMA og LSD så vidt jeg har forstått, eller kanskje annet psilocybin psykedeliske rusmidler i behandling, og ble jeg litt usikker på om de vil ha en generell legalisering, det ble jeg litt usikker på, men det er i hvert fall, det ser ut til å være ganske åpenbart at MDMA, ketamin, LSD og fleinsopp kan være noe som har liksom på en måte positive effekter. Det ser ut til å kunne brukes i terapi, som jeg tror du sier i dette her foredrag, du hadde rusfilosofi, for eksempel, når folk tar psilocybin, så rapporterer 2/3 at det er en av de 5 mest betydningsfulle opplevelsene i deres liv, og det mener de flere år etterpå, så det ser ut til å være... Ikke generelt ved bruk av psilocybin, men ved det som var tilrettelagt for å gjennomføre i en sånn, i en studie fra 2006, ja. Ved Johns Hopkins, som var en veldig stor dose psilocybin også, ja. Som var faktisk injisert fleinsopp. Ja. Det hørte ikke om så veldig ofte. Yes! Ja. Det var injisert fleinsopp.
Ja, det er ikke det man tror når man, hvis man ser en fyr under brua med liksom nåler, så regner man ikke med det er fleinsopp. Det er mange som tror det. Sikkert, helt sikkert. Ja, det er godt med. Men det var John Hopkins der hadde, men det er jo en veldig setten setting, ting og slik også. Ja, ja. Men ja, noen har jo rapporterer opplevelser som er også veldig positive for dem. Ja. Men det, folk har jo også rapportert, altså dramatiske opplevelser på det også. Mm. Så det er jo et kraftfullt verktøy. Så det er noen som tar opp kanskje sertifiserte doseringssenteret som fører logg og doserer til terapeutisk behandling. Det er det apoteker gjør. Mm. Det høres ut som en beskrivelse av et apotek. Ja, det er et godt poeng. Jeg synes det høres ut som en veldig beskrivelse av et apotek. Det er gøy, man kan noen ganger komme i en sånn full circle med å finne opp en ting som finnes. så en eller annen sånn type løsning som sørger for at folk kan ha informerte valg, sånn at vi prøver å sørge for at når folk kjøper tobakk, så blir de, får de info om at dette er sånn du bør, altså dette kommer til å skje, eller dette kan skje. Og det kan være veldig lurt at det, folk skal kjøpe forskjellige psykedeliks, at de vet hva som kan skje, for eksempel. Det kan være fint å vite. Eller kunne hatt steder som er sertifisert for bruk av dem, du kan ikke ta dem hjem, for eksempel. Ja, det er et godt poeng. En slags fleinsopp-klubb, holdt jeg på å si, hvor du har en tripwatcher, hva enn det måtte være, som guider deg gjennom det, eller at man har steder hvor man kan gå og være en gjeng som tar Molly, for eksempel, eller at man får det i for eksempel parterapi. Jeg har hørt at det kan være bra. Ja. Så hva slags løsninger tror du man... så hvis vi kan se på hva du tror er løsninger for... Molly og psychedelics. Altså MDMA og psykedeliske rusmidler, sånn som LSD og DMT og psilocybin, ja, og sånn. Ja. Mm. Men jeg tenker for det første er de to litt forskjellige. Ja. Jeg skjønner for at de kategoriseres sammen også, men MDMA er jo et syntetisk stoff, et amfetaminbasert stoff, og et såkalt empatogen, og som også har en del negative effekter ved langtidsbruk, ser det ut til. Det vet man ikke helt, men det ser sånn ut. Ja. Så det har jo på en måte da et større misbrukspotensiale, et avhengighetspotensiale, enn psykedeliske stoffer som ikke har noe avhengighetspotensiale egentlig i det hele tatt. Så jeg tenker jo, og det gjør jo på en måte at dette blir to litt forskjellige stoff, på en måte. Og, absolutt. Jeg tenker man bør definitivt ha en 18-årsgrense på det. Det tror jeg. Man burde antagelig, jeg vet veldig lite, fordi dette er litt, man må på en måte prøve å ta litt frem på dette også, men jeg tror man bør ha en avkriminalisering for besittelse og bruk, ja, selv. Mm. Du bør ha en i fengsel og slik for å bruke det. Det tror jeg ikke det er noen spesielt god grunn til å gjøre. Mm. Men da er det sånn tilgjengeliggjøring, hvordan skal det på en måte begrenses da? Ja. Hvordan kan det tilgjengeliggjøres? Og jeg tenker at litt av løsningen må kunne være at vi tenker at en reseptordning enten er, det er spørsmålet hvem er det som skal kunne, på en måte, gi resepter og slikt da, men det er jo per dag leger, ofte fastleger og slikt da, men alle leger egentlig, men burde de være de eneste? Kanskje, men da burde man jo også ha mulighet for å kunne få skrevet ut et så til så mye av et sånt stoff, for eksempel da. Mm. Og sånn som med medisiner i dag, er det ikke lov å selge det videre, en reseptbelagt medisin. Men det burde jo antagelig da, staten burde høyst sannsynlig ikke subsidiere dette, sånn som de subsidierer tiden en fastlege, for eksempel. Mm. For dette er jo på en måte bare for at den selv vil utforske dette, og da burde man jo betale den fulle kostnaden ved det. Men per dag får du på en måte gjort det, for du kan ikke få tilgang til et kjemikalie for å bare ha det bra. Du må på en måte, det må være en slags underliggende sykdom. Ja, men det er jo noen ting, altså, Viagra for eksempel har blitt reseptfritt i Norge nå. Mm. Og det er jo spennende, fordi det er jo litt sånn, er det enhancement på en måte? Eller er det, og ikke minst alkohol, det er jo i hvert fall bare enhancement. Mm. Det skal du i hvert fall ikke bruke terapeutisk, det er en trykk som bra. Så det er på en måte alle de andre, de skal bare være terapeutiske. De skal bare være medisin. Og ja, ikke for gøy, med alkohol. Så hvis du prøver å selvmedisinere med alkohol, ja, det skal du ikke gjøre. Nei. Så det er på en måte, det skal bare være enhancement. Det skal bare være for å løfte deg over liksom det vanlige. Og det er veldig rart. Ja, det er interessant. Så du toucher inn på at det er en slags sånn paradigma om at hvis man skal få noe på resept, så skal det på en måte være, skal det være noe som er galt, og skal man fikse, skal man bli malt, ja, eller hva enn det måtte være. Igjen, liksom. Men så er det jo dette med å bare liksom ville ta noe rekreasjonelt også, eller, altså... Og rekreasjon og enhancement er jo egentlig det samme, på en måte. Da tar du et stoff,
ikke for å kurere en sykdom, men for å få det bedre enn en del skulle fått det. Ja. Og nesten alle som sitter på Stortinget bruker alkohol på den måten her. Mm. Og det jo interessant, da. Så det, vi jo på en måte diskusjonen om, det helt greit å bruke liksom, kjemikalier til enhancement, liksom? Mm. Og kaffe og sånn, så det synes som det mener vi jo antagelig at det er. Og det spørsmålet, hvorfor kan vi ikke... Og vi kunne jo kanskje se for at, du kunne få det fra en sånn helse, altså fra legehold også. Mm. Og da vil noen si at okay, det leger skal gjøre er jo bare å kurere sykdommer, og ikke på en måte bare ikke gjøre noe utover det. Mm. Men hva med for eksempel, det er jo spennende da, hva med for eksempel p-piller og slik da? Ja. Fertilitet er ikke en sykdom. Ja. Så det handler om å utvide rommet av våre mulige handlinger. Mm. Mm. P-prevensjon er enhancement. Her har katolikkene skjønt noe. Dette er faktisk å gå over til enhancement, liksom. Ja, dere skal få den katolikker. Ja, de har rett i at det er enhancement. Ja. Og, så det er egentlig sånn radikal ting. Det er bruk av bioteknologi med bieffekter for å oppnå enhancement-formål, som er økt reproduktiv autonomi. Og dette kan man jo se på, for det en kompis som skrev en bacheloroppgave om om å forbedre mennesker med forskjellige typer stoffer, eller hva enn det måtte være. Ja, jeg ser vi nærmer oss. Vi tar nærmere punkt hvor vi kan runde av og sånn. Men og brukte psychedelic som et eksempel på noe som kan se ut til å gjøre folk bedre. Og så tenker jeg at man kan jo på en måte gjøre en slags slutning på bakgrunnen, at hvis man tenker at ja, det ser ut at de fleste, de på en eller annen måte så er det noe med de som gjør at de blir bedre mennesker, tilsynelatende får mer åpenhet, er vel en av de tingene jeg mener empirisk bevist, altså openness på den her personlighetsskalaen, den her five, tror jeg skal jeg. Big five, og da kan man på en måte gjøre en case for at man bør insentivere det. Kan man ikke det? Sånn, hvis verden blir et bedre sted av at flere mennesker tar hvilke en rusmiddel det måtte være som gjør at de blir bedre mennesker, bør ikke det insentiveres på en eller annen måte? Ja, men det er jo på en måte ikke så radikalt, for vi gjør det jo veldig allerede. Altså, sykehuset kjøper jo opiater til deg. Vi gir deg hvis du trenger en operasjon, liksom. Mm, altså, sykehuset gir deg, og vi bruker vel ikke heroin i Norge, altså diamorfin, men på sykehuset i Storbritannia bruker fortsatt heroin. Så det er der må gå. Så det er jo masse, det er masse ting, altså, det er ikke veldig radikalt at et rusmiddel har et medisinsk potensial, eller kan brukes noe positivt. Mm. Men jeg er jo åpen for at man kunne se for seg det. Jeg tror ikke det er helt nødvendig, på en måte. Man skulle ha en sånn pushe-sak på at hva med det? Har du husket å gjøre det? Litt sånn som setebeltekampanje, liksom. Sånn har du husket, å trippe denne måneden. Har jo en sånn tegneserieflak med at man har fått fleinsoppen sin, liksom. Har man husket å gjøre det? Men man må jo være åpen for at det kan jo hende, fordi fleinsopp og psykedelika fungerer jo. Det er jo sånn effekt som ser ut til å være litt sånn oppløsende fra fastlåste tankemønstre. Mm. Så en del ting, hvis man på en måte ser som en del som er på en måte henger litt sånn opp, litt sånn obsessively i bare en måte å tenke på, så kan det løse opp. Det ser ut til å være en sånn imagination enhancement på en måte. Mm. Bare en sånn forestillingsevne på en måte kan løse opp i det. Kanskje som noen har foreslått, og så være at det kan gjøre at en sinn blir litt mer som et barns sinn på en måte. Åpen, assosiativ, altså du kommer litt mer dit. Kanskje. Og hvis det er en beskrivelse, så kan man se for at det kan være veldig positivt. Mm. Vi mennesker har overlevd fordi vi blitt de vi er, fordi vi har en barndom på en måte, som gjør at der er det veldig åpent for mye, og så stivner vi på en måte til, og så med neste generasjon er jo åpen og wild and free på en måte for å utforske verden. Så kanskje psykedelika kan være en måte å liksom få en viss sånn plastisitet da, i tanker og assosiasjoner og slike ting. Mens man selv er voksen. Kanskje det er det. Vanskelig å si om det er helt effekten, men noen ting tyder på det, og da kan man jo tenke at det kan være spille en positiv rolle også. Og det er en som heter Brian D. Earp blant annet, og skrev en artikkel om det som kalles moral enhancement i forhold til psykedelika, og diskutere hvorvidt psykedelika kan sies å være. Han er kompis, men siterte den, tror jeg. Moral enhancement er det riktig, ja. Ikke sant. Så det går jo, så man må jo være veldig åpen for at det kan være det. Ja. Vi mennesker kan jo henge oss veldig sånn opp i ting og bli veldig fastlåste.
Og det kan være en grunn til å være konservativ på en del måter, men kanskje på andre måter er det kanskje litt dumt å henge såpass fast til det vi tenker. Mm. Og ja, da kan det, og det ser ut til å kanskje knytte folk, en av de effektene ved det ser ut til å være at folk føler seg mer, ikke utenfor naturen, men på en måte i den og som en del av den. Ja. Som også kan være en positiv opplevelse, mindre sånn, altså en gruppeskamp mot en annen også. Så det kan gå til at, og det er jo veldig farlige tendenser ved mennesker, at vi er så sinte, vi er så narsisistiske, vi er så lagdelte på en måte. Mm. Og hvis man da er fastlåst og bare kombinasjonen av alt dette, det er ganske skummelt. For vi har jo en moralpsykologi, altså vi har en sånn, altså de følelsene om hva som er rett og galt og som guider oss, de er jo, de har jo evolvert på egentlig sånn, ikke sant, savannen, ikke sant, i Afrika, der vi hadde litt klubber og spyd og sånn. Mm. Og så plutselig nå har vi jo da veldig heftige våpen, og ja, ferdig med domvåpen og slike ting. Mm. Og det er jo det at måtte det å skulle da håndtere liksom veldig moderne våpen med steinaldersinn. Ja. Det er jo litt som at en toåring får tak i en pistol på en måte. Det er litt skummelt. Ja. Så jeg tenker jo litt at, at det å forsøke å bruke teknologi til å gjøre oss selv litt snillere og åpnere og mer langsiktig og slik da, det er veldig bra. Og det er ikke bare bra, men jeg tenker det er litt sånn uansvarlig på en måte. Å gå videre med å gjøre oss mektigere og mektigere og mektigere. Mm. Uten å forbedre vår egen moral da. Mm. Som jo er det vi gjør ved å ha en slags sånn ytre, altså verktøysmessig teknologiutvikling, men ikke å prøve å bruke teknologien til å forbedre oss selv og oss selv som moralske aktører. Så jeg tenker jo bare det å ha ytre teknologi, men ikke på en måte indre da. Ja. Det er en litt sånn småskummel match som folk ser ut til å være fryktelig happy med. Ja, ja. Mm. Det ser jo som liksom i grovtrekk så kan du egentlig bare si, hvis jeg prøver å oppsummere synet ditt, bare som en veldig sånn nøktern og veldig faktabasert tilnærming til rus på en måte. Bare prøve å sette oss inn i, bare ærlig vurdere hva som er positivt, hva som er negativt, og se på hvordan kan vi liksom reverse engineer samfunnet best mulig med hvordan vi driver vår ruslovgivning, og så gjøre det. Da blir det også veldig en committing på en måte da, selvfølgelig. Men altså, vi bør gjøre det beste liksom. Ja, det er vanskelig. Takk for logisk, men ja. Masse debatter, men det er logisk, men det er i hvert fall, det sier seg ikke så veldig mye. Men disse tingene er vanskelig, og det er jo sånn, ja, det er ikke veldig lett, og det å si at det er helt åpenbart på en måte den ene eller den andre tingen i rusdebatten, synes jeg er litt vanskelig, men jeg har i hvert fall noen da, ting som jeg tror, men det er jo empiriske spørsmål det også. Så det er vanskelig å kunne liksom si sånn veldig klart at det må vi tillate akkurat nå for alle, for eksempel, for det vet vi jo egentlig ikke. Mm. Det høres jeg veldig konservativ og forsiktig ut. Nei, det er... Nei, nøkterne, det er et bedre ord. Ja. Ja, jeg bruker heller det. Skal vi si at... Skal vi si at vi er med vei sende her, eller hva tenker du? Vi har jo holdt på en stund nå. Ja, jeg tror vi har holdt på veldig... nå blir jeg tellet tilbake. ja. Vi har holdt på en god stund. Vi har holdt på en god stund. Det har vi. Tusen takk for at du har vært med. Tusen takk til alle som har sett på. Så snakkes vi... jeg vet ikke, kanskje på torsdag. Det kan være det blir en stream på torsdag. Eller lørdag, en av de to, vi får se, men mer info om det, men tusen takk til dere som har følt med, dere som bare har følt med litt sånn delvis, så legger jeg ut ting selvfølgelig på YouTube og de andre plattformene senere. Kjempefint. Konge, okay, jeg synes jeg da trykker det.